Nå er det to gigantiske trost som har begynt å, som har nå dukket opp forbi her, der jeg får fugle update. Og de er skikkelig bullies. De bare jager vekk alle kjøttmeisen. Ja. Det er skikkelig dårlig gjort. Hmm. Jeg har ikke sett trost her i noen gang etter hele vinteren. Hvorfor kommer de nå? Dritsikker. Er det noen tids der ute? Nå har det gått så lang tid at jeg håper jeg ikke har glemt hvordan jeg lager podcast. Velkommen til en ny episode av podcasten Level Backup med meg, Frida Almo. Med meg i dag har jeg Karl Martin Hogsnes og Rune Fjell Olsen. Nytt år, nye muligheter! Godt nytt år! Godt nytt år! Det har jo gått litt tid siden nytt år, men det er på en måte første gang vi setter oss ned og faktisk lager podcast sammen. Siden lenge før jul, faktisk. Jeg gleder meg sånn til å liksom bare komme i gang med ukentlig podcast igjen. Det er liksom, jeg begynner å snakke med hunden, ikke sant, om hva jeg har spilt og hva jeg har sett på TV og lage lister og ikke sant. Ja. Alle disse nerdete inntrykk har vi ikke fordelt. Det er akkurat det. Hvor skal vi putte de? Jeg kan ikke fortelle mamma om de, jeg kan ikke fortelle liksom naboen om de. Nei. Men det er bra vi har en podcast vi kan da slå oss fullstendig løs i stedet for. Og nå er vi, nå er vi back. Mhm. Yes, og vi er indie igjen. Det er vi. Fra 1. januar så eier vi da igjen 100% av aksjene i Level Up AS. Vi er ikke helt ferdige med oppryddinga etter samarbeidet med Good Game. Det er noen papirer som skal signeres og noen ekstremt store regninger som skal betales og nye lønnssystemer som skal opp og gå. Det er mye som gjenstår da. Men vi er godt i gang også. Vi driver jo nå og planlegger en... Det blir jo en slags relansering av Level Up i midten av februar. Mm. Vi har lyst til å ta et skikkelig godt, en god gjennomgang av hvem vi er, og hva vi skal lage, og hva vi skal bruke tiden vår på. Så det sitter vi liksom og pusler med nå behind the scenes, og så skal det da presenteres for alle på 8-årsjubileet vårt som indieselskap den 15. februar. Det blir da, veldig spennende. Og da blir det ikke bare presentasjon, da kjører vi jo full veka med stream. Da blir det mye kos, mye gøy. Kanskje litt visning av hva man har lyst til å gjøre fremover. Jeg har lyst til å prøve å forberede noen piloter. Liksom sånn, presentere for chatten. Dette har jeg lyst til å gjøre. Er det noen? Liksom. Ja, for vi trenger jo ikke å publisere de pilotene. Det kan jo være litt sånn mock-up, så det kan være liksom sånn, for eksempel hvis noen skulle lage noen aktualitetsgreier, så kunne man bare lage noe og vise det til, på stream, ikke sant? Så ikke publisert noe sted. Så det går jo an. Det gjør det. Ja, for nå skjer det mye spennende bak behind the scenes her, bare så dere vet da, med at flere møter for planlegging, vi skal ha en workshop, nå skjer det ting, og for dere som lurer, dere trenger ikke være redde for at vi har tenkt å slutte å gi de tingene som vi alltid har gjort, bare fordi vi skal prøve litt nye ting. Det blir fortsatt anmeldelser, det blir fortsatt podcast, det blir fortsatt streams, det blir fortsatt videoer som er kjent og kjære da, for Level Up som brand. Vi har bare lyst til å gjøre, se om vi kan gjøre litt nye ting i tillegg. Kanskje det til og med blir flere podcaster. Kanskje. Ja, kanskje. Dette er jo ting vi allerede har snakket litt om. Vi hadde jo en stor stream nå i helga for å prøve å nå ut til folk og si at hei, vi finnes. Vi har lyst til å fortsette å lage spill, så støtt oss gjerne hvis dere har mulighet. Og det var jo en av målene som vi ikke har nådd helt enda, at vi skal starte en ny podcast. Det stemmer. En podcast om film og TV basert på spill. Ja, og så litt om film og TV. Og litt generelt om film og TV også. Men mest det første. Solklart mest det første. Yes. Så det kan bli spennende. Det, det målet håper jeg vi når. Ja. Så vil jeg si at det er en generelt veldig god stemning innad i Level Up om dagen. Ikke bare hos oss, men Nick er gira, Svensen er gira, freelanceren er gira. Alle på en måte er involvert nå i å bare finne ut hva vi kan holde på med. Så vi har veldig, veldig mye, hva skal vi si, sånn entusiasme for fremtiden. Men jeg må jo si også, det er ganske skummelt, folkens. Det er litt skummelt. Vi har en del penger vi må tjene for at dette skal være flytende. Så vi jobber jo med masse greier da. Så jeg har god tro på at 2024 kommer til å bli et mega bra år. Jeg har lyst til å nevne også, som en inngang til det, og som en, på en måte, et signal om hvor vi står,
Vi hadde jo denne gamingaksjonen med Redd Barna i fjor høst, som var den offisielle livestreamen til, TV-aksjonen. Ja. Og de var såpass fornøyde, og vi var såpass fornøyde, og det føles såpass ordentlig da, og riktig for oss som, satsing, som spillsatsing, å gjøre mer enn å bare snakke om spill. Så vi kommer til å fortsette det samarbeidet med Redd Barna, og er nå en slags sånn offisiell samarbeidspartner. Så det kommer til å bli ny innsamlingsaksjon for de til høsten, og kanskje også vi skal hjelpe til litt da, med litt sånn spisse aksjoner gjennom året. Det føles veldig godt også. Microsoft har kjøpt alle spillselskapene i Japan. Mario har blitt pensjonist. Half-Life 5! Hideo Kojima starter spillstudio i Bodø. Skyrim er nå tilgjengelig på Mars. Miyamoto har laget en kano. EU forbyr teabagging i spill. Ukens hotteste. Mens ting er kaldt og dekket av snø ute, så kan jeg jo bare holde seg inne, for akkurat nå så er det et fantastisk, fantastisk arrangement som foregår. Det skjer hvert år, det er Awesome Games Done Quick. Og ukens hotteste denne vek også er ingen ringere enn hunden Peanut, hva den heter? Peanut Butter. Peanut Butter, som har speedrunnet et spill på Awesome Games Done Quick i år. For deg som ikke har fått med seg dette her, litt meg inkludert, akkurat den saken her, hva er dette for noe? Dette er en Shiba Inu, som er hunden da, til en etablert speedrunner. Og han har lært den hunden opp til å trykke på to knapper, en rød og en blå. Og han gir den på en måte kommando da, på hvilken skal trykke på, så gir den godbiter. Og så er det både sånn at han skal trykke en gang, den hunden, men også holde nede. Og det spillet som Peanut Butter spilte gjennom da, på 26 minutter og 24 sekunder, det er 2 minutter dårligere enn verdensrekorden, som også Peanut Butter holder. Verdensrekord for å spille under det spillet som hund. Ja, som hund. Ja, okay, som hund, ja, det er riktig. Ikke sant? Ja. Dette er et spill som heter Gyromite, og da er det en litt sånn gammel mann som går i søvne. Og så skal du liksom åpne opp noen sånne porter og sørge for at den ikke dør, ikke sant? Så den kommer seg videre. Så Shiba Inu står liksom der og trykker ned knapper. Bare det å holde oppmerksomheten til en Shiba Inu i 26 minutter og 24 sekunder på den måten er ganske imponerende. Altså. Man har fått mye godbiter opp igjennom. Massevis. Men det var kjempegøy å se på også. Det var kjempegøy. Så, og det er litt sånn betegnende for GameStop Quick også. Mm. Det er så god stemning også, hele tiden. Ja, de har branchet ut mer og mer de siste årene. Liksom, nå er de i gang med Dog Percent, er den nye kategorien. Og så har de begynt med sånn randomizer, så de har begynt med sånn kombospill og relay racing og mye sånne forskjellige ting. Så det er gøy at de prøver litt nye ting. De må kanskje nesten det, for det er grenser for hvor gøy det er å se det samme spillet hvert år, på en måte. Ja, det er litt sånn at de prøver litt forskjellige vrier på godt etablerte spill som kommer tilbake en år etter år også. Og jeg synes også det er så koselig. Moderne smart-tv-er har jo Twitch som egen app. Det å bare sette opp Twitch og så sitte og se på GameStop Quick på TV-en i sofaen. Det er så høy kvalitet, og det er så gøy å se på, god stemning og alt mulig rart. Da. Så dette har jeg kost meg skikkelig med også. Absolutt, det er et av de mest feel-good-arrangementene som finnes i spillsfæren. Ja, så er det jo innsamlingsaksjon også. I år går det til Prevent Cancer Foundation. Og det er vel samlet inn, jeg tror det er unna $400,000. I hvert fall så var det 300 og et eller annet det siste jeg så på for noen timer siden. Åja, det siste jeg sjekket så var det over 700,000. Åja, ok, men oi. Da har det gått skikkelig, skikkelig mye over. Jeg tror det gikk veldig mye opp under Zelda, blant annet. Ja, nettopp. Men dette er jo sånn 2 ganger i året så skjer dette, og det er litt lett å på en måte gå glipp av de skikkelig godbitene. Anbefaler folk å gå inn på gamesdonequick.com/schedule for å se hele schedulen. Der kan du også velge å få liksom, tidspunkter til din egen tidszone. Jeg har satt opp et lite utvalg av speedruns som gjenstår da, etter at denne podcasten her kommer ut, for det hjelper kanskje ikke så mye å se ting live etterpå. Men alt ligger jo opptak da, så det går an å gå tilbake og se tidligere runs også. Men skal jeg bare gå gjennom de tingene jeg har satt opp, og så kan dere supplere hvis det er ting dere mener jeg ikke har tatt med. Det høres ut som en bra plan. Yes. Ja, fordi da i dag, fredag, klokka 10:21 på formiddagen,
er det Tom Clancy's Splinter Cell Chaos Theory som skal speedrunnes klokka 15.32. Det er litt sånn rare tidspunkt, og det er jo omtrentlig, men det skjer aldri før det tidspunktet. Så noen ganger så blir det litt utsatt, men det er liksom, ok. 15.32, Undertale, True Pacifist, Glitchless Race. Det er, altså jeg elsker Undertale. Mm. Det er litt rart å se et Undertale race. Ja, men det er altså, liksom, det er, jeg liker ideen om på en måte speedrun races, for da blir det ekstra sånn spenning rundt deg. Ja, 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 jeg digger speedrun races, men bare akkurat Undertale, liksom. Ja. Det er liksom et sånt vibespill, men ja. Men ja. Jeg satt i går og så på Metroid Dread Race. Ja, det er kult, det er kult. Mm. Ah, det var helt amazing, og de var så jevngode. De fullførte med, var det 2 sekunders forskjell. Oh, wow! Nice. Så det var awesome å se på også. Men ok, 18.44, fredag, Dark Souls. Any percent, no wrong warp. Jeg vet ikke hva det er for noe. Det er den der greier at du kan manipulere hvor du ender opp på med loading-skjermen og sånn. Mm. Okay. Så det vil si at de må da komme seg fysisk fra sted til sted. Da. Ja, nettopp. Det høres ut som en god idé. Det er, jeg synes det er mer spennende med sånne spill-spill-riktige runs. Ja, for det er litt sånn som Elden Ring speedruns, en periode bare var sånn zipping. Og da er det litt sånn, det er ikke så spennende. Er det mulig det kommer litt Elden Ring-zipping senere i programmet? Ja, ja, altså det er ikke noe negativt med det, men det er bare at du da får en veldig annen karakter da. Any percent betyr jo at de skal bare fullføre spillet, komme til rulletekst. Ja. Det er ikke viktig å få med seg alle items. Den Metroid Dread race jeg så var jo 100%. Da skulle de få alle items. Shit. Så, ja, det var ordentlig gøy, fordi det som skjedde da var jo at de rushet gjennom spillet, alle bosser, og så tar de et clean-up run før de tar siste bossen, hvor de bare går gjennom alt, for da har de fått alt abilities, ikke sant, så kan de bare fise gjennom. Det er umenneskelig. Men da senere på fredagen, klokken 22.40, perfekt sånn TV-titting-tidspunkt for sånne som oss, Super Mario Bros. Wonder, any percent på 1 time og 45 minutter. Yes. Ja, det er jo første gang av naturlige årsaker, men den gleder jeg meg til å se. Jeg har hørt at de kommer jo ikke til å ta noen Wonderflowers, for det sparer jo ikke tid. Ah. Okay. Så de må jo bare rushe gjennom det. Mm. Ja, ja, 1 time og 45 minutter på det spillet er nok, det kan bli gøy å se på det også. Jeg vil bare sitere Carl om en speedrun. Da må de vel bare rushe gjennom? Ja, da må de bare rushe gjennom. Kan ikke stoppe og lukte på blomstene da? Nei. Du har skjønt det, Carl. Jeg har skjønt dette med speedruns, altså. Jeg har det. Så kan folk holde seg oppe litt, hvis de klarer. 00.40, natt til lørdag. Resident Evil 4 Remake. New game, professional vanskelighetsgrad, any percent på 2 timer. Å, den skal jeg se. Mm-hmm. Etterfølt av Zelda, Majora's Mask. 04.34, Carl, klarer du den? Oi, den vet jeg ikke om jeg klarer. Mulig jeg må sende den i opptak. Ja, for det speedrunnet skal være i 4 timer og 55 minutter. Jeg må sende den i opptak. For dette er en 100% NMG. Jeg vet ikke hva det består for. No major glitches. Ja, relay. Åja, så de skal bytte på da. Ja, det må de jo kanskje gjøre da. 4 stykker skal bytte på. Dette var utrolig bra dekonstruksjon av disse begrepene. Dere er flinke. Men så kan man stå opp da, ta en kopp kaffe sånn til 11-tiden, og da kose seg med Star Fox 64 klokken 11.38. Det er et 2K%. 2000%. Ja, riktig. Ja, du kan få ganske mange prosent i det spillet. Det skal rundes på 40 minutter. 13.24 på lørdag. Ghostwire Tokyo. Any percent. På 1 time og 15 minutter. Jeg tror det kan bli fett å se på. Så det blir litt for Sonic-fansen. Klokka 14.46 på lørdag. Sonic Origin pluss Anniversary Mode Relay på 2 timer og 30 minutter. Ja, den skal jeg se. Det er jo alle de klassiske spillene. Det er 1, 2, 3 og Knuckles og CD, tror jeg. Så det er jo på en måte 4 spill da, som skal races på en gang. Det blir kjempegøy. Det blir bra. 18.36 på lørdag. Mario Kart 64 All Cups med skips. Yeah. På 27 minutter. Det er jo et tidligere Mario Kart run tidligere i streamen. Jeg så den i opptak, da var den på Wii. Yes. Den er jo veldig, veldig bra. Og så vokser det hår på brystet mitt på avslutningen her i hvert fall.
2016, lørdag. Elden Ring versus Sekiro. Any percent unrestricted versus any percent. Og jeg er ikke helt sikker på hva det betyr. De snakket om det tidligere mens jeg så på, og da virker det som det blir ett av dem. Og det er sikkert sånn donation goal-ting. Et eller annet sånt, ja. At de velger ett av de. Mm. De to konkurrerer mot hverandre, og så blir det ett av dem, da. Ja, jeg har sett både Elden Ring og Sekiro unrestricted. Ja. Og Sekiro, så svømmer du gjennom land ganske mye. Og Elden Ring, så er det jo veldig mye sipping og teleportering rundt omkring. Ja, for de er satt opp til bare 20 minutter, da går det fort. Ja, da går det passe fort. Jep. Det neste speedrunnet er kanskje den jeg gleder meg mest til på hele GameStop Quick i år. Det er nemlig klokken 20.56 lørdag, prime time, Lies of P, any percent på en time. Shit, jeg fikk ikke med meg at de skulle spille Lies of P. Nei, men det tror jeg kan bli fett, altså. Det kan bli kult. Etterfulgt av 00.33 natt til søndag, Tears of the Kingdom på en time, any percent. Åh, det skal jeg se. Da blir så kult å se opptak av etterpå. Var det i forrige runde de hadde Tears of the Kingdom med bind for, nei, Breath of the Wild med bind for øynene? Ja, det lurer jeg på. Ja, det var helt vilt. Jeg husker jeg så Sekiro bind for øynene. Den var helt koko. Nå vender jeg stadig tilbake til det Metroid Dread-greiene, men der snakket de, det var jo to vestlige speedrunnere, men de snakket om de japanske speedrunnerne av Metroid Dread. Og de driver med sånn blindfold runs da, gjennom Metroid Dread. Det er ganske bananas. Ja, det er next level, ass. Det er next level. Men jeg vil virkelig slå et slag også for å, hvis du ikke får sett det live, det er mye jeg ikke får sett live, ting går på natto, ting går mens jeg er på jobb, ting går gikk mens vi streamer i helga. Det er så gøy å gå tilbake igjen og se opptak av dette her i tillegg. Det er veldig lett å finne på Twitch, jeg vet ikke hvor lett det er på TV-en, men på PC så har de timestampet alt. Så du bare på en måte trykker på klippene, og så eller på videoen, og så velger du det tidspunktet du har lyst til å gå til. Så jeg vil slå et slag for den første de startet med, som var Tunic. Det var en utrolig kul speedrun. Der hadde de også med seg han som var audio-producer, tror jeg, i spillet. Så kom det litt sånne behind-the-scenes-ting her og der, og veldig, veldig stilig laget. Ja, det er kult. Kult. Selvfølgelig også Super Monkey Ball-streamen. Super Monkey Ball er altså et så galskapsspill, og da å se noen speedrunner da, er en blanding av fascinasjon, og da det går ikke an, jeg nekter å gå med på det. Fordi at det er en ting, er det de har helt klart, ok, du skal ha rett, du skal stoppe på rett tidspunkt, så du får rett frame, som du tar ut fra sekunden du er på klokka, og så skal du på en måte vri deg. Og en annen er bare at de bare manøvrerer seg på måter som jeg ikke skjønner at går an. Så det var veldig, veldig kult. Oi! En siste en. Kan jeg få til det? Ja da. Sonic Adventure 2 Battle, Blaze Speedrunner, Dark Story. Og høydepunktet der var en spesiell cutscene, som er legendarisk fra da spillet, I found you, faker, der de bare vanligvis hopper de forbi alle cutscenes, brydde seg ikke så mye om da, selvfølgelig, speedrun. Men den lot de spille i sin helhet med hele salen som recita hele cutscenen i sin helhet. Og det var bare så fint å høre at det er flere enn meg som kan alle de cutscenes der på rams. Jeg satt og så på det og tenkte på deg. Jeg vurderte å sende en melding, men det var så sent. Ja. Så jeg lot være, men ja, det var helt nydelig. Ja, jeg så han i opptak i går, og jeg koste meg. Jeg har også noen shoutouts, hvis jeg er i med. Jeg kan ikke fullføre programmet først. Jeg trodde vi var ferdig. Neida, vi har et par ting til på programmet før det er ferdig. Ok. 01.51, natt til søndag, Baldur's Gate 3, All Acts, på 35 minutter. Oi, det skal ses. Oi, oi, oi. Og så er finalen, eller ikke finalen, men det siste spillet før finalen, er Final Fantasy 5 Pixel Remaster, any percent cutscene remover på 2 timer og 35 minutter. Ja, cutscene remover faktisk. 0304. De orker ikke å mashe seg gjennom cutscenes, altså. Nei. Ja, sorry, Rune. Jeg trodde vi var ferdig med programmet. Oh, ja, nei, det er helt orden. Og så er det en finale da på cirka 20 minutter, som jeg ikke vet hva er det nå. Det er vel noe et eller annet mål det også, tenker jeg. Ja, hvis ikke det, 0600. Hvis ikke det bare er oppramsing av penger. Ja, det kan være. Jeg tror det er det. Det kan være, ja. Men ok, da kan du...
All right, thank you. Det er, jeg har ikke fått sett like mye i år som jeg har pleid å gjøre. Det har vært litt andre ting å holde på med, men jeg fikk med meg Resident Evil 2 remake, runnet, som endte med at han som spilte reiste seg opp og løp ut i publikum når han var ferdig. Så han var fornøyd med runnet sitt. Og det var, også, det var i tillegg ikke bare et speedrun, men også et no damage run. Oi! Ja. Så han, målet hans var å ikke ta skade i det hele tatt gjennom hele spillet. Jeg klarte han det? Det, ja, han gjorde det, han gjorde det. Ja. Sånn, skal jeg holde det hemmelig? Når jeg sa at han løp rundt i publikum, da... da ja, ja. Det var, ja. Så jeg kan ha spoilet den, men det var veldig kult å se. Veldig, veldig kult. Pokémon Crystal, full randomizer. Åh, den har jeg ikke sett enda. Den burde du se, Frida. For ja. Er, de har randomiset hvilke Pokémon de møter, hvilke badges de får, hvilke items de har i alle shoppene. Absolutt alt er på en måte randomiset. Da er det fascinerende å se hvordan de liksom planlegger. Og det er jo det beste av andre generasjons Pokémon-spillet. Ja, bortsett fra HeartGold og SoulSilver, så er det det. Ja, bortsett fra, ja. Yes. Mm. Så det, men det, og de skal faktisk fram til Red. De skal ta hele spillet, liksom. Alle oi, 16 shit. Badges. Wow. Så det er ganske vilt. Ja, da er den må jeg få sett. Og siste shoutout jeg vil komme med er Donkey Kong 64. Mm. Som alltid er good times. Pikmin 4 var veldig bra. Den koste jeg meg virkelig gjennom. Mm. Just so you know. Ja, nei, jeg har allerede snakket om min favoritt, Metroid Dread. Mm. Det spillet er også så gøy også. Og det er sånn perfekt spill å se speedrun av også, fordi de er så utrolig mye bedre enn det jeg er når jeg spiller det spillet. Men jeg vet jo liksom, jeg har vært der. Jeg har gjort de samme tingene, men mye saktere. Mye saktere. Mm. Så ta og sett deg ned i sofaen din, kos deg med litt speedrun-moro. Så hvis du ikke har sett noe speedruns på HEDQ før, så er ikke dette noe sånn tørre greie det noen bare spiller gjennom og litt kommentarer. Det er virkelig et fullt opplegg her. Du har flere kommentatorer som er med i tillegg til de som streamer. Og de som streamer er ofte altså, mange av disse her er jo underholdere. Til de grader. Så det er ikke noe bare sånn å se på at noen trykker på litt knapper. Her er det en hel stor underholdningsverdi i dette her, altså. Jeg synes det er litt sånn ekstra morsomt, fordi speedrunnere er jo et veldig lite community, men et veldig hyggelig community. Og alle rapporterer om i disse Discord-kanalene og sånt hvor de henger da, at nykommere, altså folk som kommer inn i speedrunning community, blir så innmari godt tatt imot. Og alle liksom, der sitter verdensrekordholdere og gir sine beste tips for å liksom komme seg over kneiker og alle disse tingene, og at de er ordentlig inkluderende for alle som har lyst til å bli med. Og da er det kjempegøy å se at nå har jo speedrunnere fått internasjonal oppmerksomhet, så det holder etter at en 13-åring i USA ble den første da, til å få Tetris til å krasje. Han spilte så lenge at han fikk Tetris til å krasje. Dette har de holdt på med i 20 år, liksom 30 år har de prøvd å få til dette her. Mm. Nå husker jeg ikke akkurat når de begynte, men 90, ja, det var 30 år. Kom i 92 eller 3 eller noe sånt på Game Boy, var det ikke det? Ja, uansett. Det høres riktig ut. Så ja, det er da. Holdt på kjempelenge. Og så er det sånn BBC, NRK, alle de store nyhetsmediene har liksom dekket det. Mm. Det føles litt random, men veldig fortjent da, at den gjengen her får den type oppmerksomhet. Tetris. Skyrim. Destiny 2. The Sims. Edderkopp Kabal. Destiny 2. Animal Crossing. Pokémon Cola eller Pokémon Pepsi. Destiny 2. Gitar Hero. Kingdom Hearts Bohemian Boogaloo. Destiny 2. Level Ups spilleliste. Med en hel måned med gaming bak oss, så har vi litt å ta av i denne spalten her. Men vi begynner på den nyeste og gir ordet til Rune. Vær så god. Ja, jeg har fått noe av det jeg har spilt er så nytt at det ikke har kommet ut enda. Men jeg har lyst til å bare begynne bare helt kjapt med å si at på denne streamen vi hadde i helgen, så spilte jeg da Final Fantasy 7 Remake for første gang. Det var noe jeg fikk av julegave av deg, Carl. Det stemmer. Og det er jo liksom sånn, det hadde vært veldig synd da, å ikke spille det. Be om refund på en julegave. Ja. Men det var jo basert på at jeg visste at du kanskje skulle anmelde Rebirth. Så da tenkte jeg, ok, kanskje jeg kan gjøre det her for å forberede Rune. Jo, men også jeg hadde tenkt til å gjøre dette her uansett, fordi jeg har i hvert fall lyst til å se da, om jeg kan være i stand til å anmelde Rebirth.
Og da må jeg jo spille gjennom remake først. Det er jo ikke noe vei utenom det. Og I didn't hate it. Nei. Nei. Jeg ble ikke sånn helt solgt på det enda, men det er såpass nysgjerrig på hvordan det går videre at jeg kommer til å fortsette. Så jeg skal spille det mer. All right. Så mission accomplished på den. Ja, så bra, så bra. Synes du leverte bra. Det er veldig mye å sette seg inn i starten, og du gjorde det på stream. Ja. Så det skal du ha. Tusen takk. Og så har jeg lyst til å nevne også at jeg skulle bare sjekke da, hvordan The Last of Us Part 2 Remastered ser ut. Bare så jeg kunne si noe om det nå. Og så 6 timer senere så var jeg ferdig med dag 1 i Seattle og bare sånn. Det er liksom... Det er et eller annet med den der muligheten til å bli retraumatisert, som bare sugde meg inn også. Så ja. Det er, jeg ble mint på hvor sterk den historien er. Og jeg synes starten på det spillet, det er ikke alt med den som jeg synes er like bra. Jeg synes den er litt for in your face, den sangen som Joel synger til Ellie i starten. Det er liksom sånn, ja, de kunne vært litt mer subtile på hva de prøver å formidle der. Men ellers bare at de har den der langsomme introduksjonen til denne verden på nytt, og det er jo noen år senere når liksom selve spillet starter da, er magisk også. Det er en utrolig god historie dette her. Så jeg kommer nok til å fullføre det også. Igjen da. Jeg har jo spilt igjennom noen ganger før. Jeg vil jo si da at av alle de remastered versjonene av spillet som kommer ut, så er kanskje dette en av de minst nødvendige. Jeg ser at altså det så allerede dritbra ut, PS4-versjonen, og også den PS5-upgraden som kom, gjør at det spillet allerede så veldig, veldig bra ut. Men de har jo lagt til en modus her, en sånn, hva heter det? Roguelike-modus? Roguelite-mode, ja. Hvor du kan spille som en av ti forskjellige rollefigurer fra The Last of Us Part 2. Og det er en sånn horde mode. Det er waves, og så er det 6 forskjellige bosser på slutten, og så er det masse trophies og sånn knyttet til alt dette her da. Så jeg ser det som en bare introduksjon til The Last of Us Part 2 for nye spillere, og en ny modus for folk som har lyst til å vende tilbake. Så jeg blir ikke sur for at jeg lagde den, men Nei, jeg får inntrykk av at det først og fremst er en sånn special edition av spillet, hvor du får den ekstra moden, og du får noe behind the scenes greier. Ja, du har 3 lost levels som ble kuttet fra originalen, som du kan spille gjennom. Og så er det også lagt til en god del nye accessibility options. For eksempel at du kan få narrated cutscenes. Hvis du har problemer med syn og sånt, så det er jo den beste versjonen av spillet. Så det er jo noe da. Og så har jeg spilt og anmeldt Prince of Persia The Lost Crown, som er jo tilbake til 2D Prince of Persia igjen. Det er lenge siden det forrige mainline, ordentlig gode Prince of Persia-spillet kom. Ja, det heter jo bare Prince of Persia. Er det det med han som har sånn blå, blått skjerf, holdt på å si? Stemmer. Jeg likte det kjempegodt, selv om man i retrospekt kan man si at det kanskje ble litt vel dumbed down, litt vel tilgjengelig, men jeg husker veldig godt at jeg likte det kjempegodt da det kom ut. Etter det så har det kommet noe mobil- og håndholdt spill og sånne ting, men dette er da det første nye mainline Prince of Persia-spillet på lenge, og jeg vil jo si at gameplay-messig kjempebra. Ikke minst, jeg setter veldig pris på at altså det går rett inn i konkurranse med sånne spill som Hollow Knight, for eksempel, og Metroid Dread, som jeg allerede nevnte, Metroid Dread. Men i motsetning da, til de fleste av disse her Metroidvania-spillene i 2D, så kan du her få en del sånne accessibility options, for eksempel muligheten til å lage dine egne plattformer, hvis du synes platforming-sekvenser er vanskelige. Og du har masse sånne greier du kan stille inn på hvor mye skade du tar, hvor mye skade du gir, og så videre. Så det er kanskje det mest tilgjengelige sånn type hardcore 2D Metroidvania-spillet som finnes. Da. Veldig god introduksjon til den sjangeren for folk, synes jeg. Jeg skrudde ikke på noe av dette selv, og setter jo pris på den type utfordring i den type spill. Og gameplay-messig er dette ganske sterkt også. Særlig etter hvert som du får flere og flere abilities, sånn som det er i alle disse spillene, hvis det er gjort det riktig, at du
hele verden vokser, liksom. Altså, du blir sterkere og sterkere, og du får flere og flere funksjoner, og flere muligheter, og kan vende tilbake, og liksom åpne dører som var utilgjengelige tidligere, og alt dette her. I love it. Og det er løst veldig godt. Nice. Det, jeg ser det for mye skryt rundt omkring. Andreas anmelder jo for oss, og han, han er foreløpig i hvert fall veldig positiv ut fra det jeg har hørt. Jeg ser mange sammenligner med Ori også, og det er en bra, bra sammenligning. Absolutt. Jeg hang meg veldig opp i dialogen og historiene i spillene her, for det er et ganske langt spill. Vi snakker sånn 20 pluss timer på å komme seg gjennom bare storyen, liksom. Mm. Og de snakker hele tiden, på samme måte som de snakker i Hades, for eksempel. Men det er altså så milevis forskjell på Hades og Prince of Persia der, fordi det virker som om alt det de forskjellige rollefigurene sier er den første tingen en veldig sånn lei manusforfatter kom på. Liksom, for si det da, og så sier de det, og så sier de det, og så er vi ferdig i neste scene. Det virker som om det hadde skikkelig dårlig tid og var uengasjert i det som i den jobben da. Ja, kanskje Ubisoft har begynt å ta i bruk AI-verktøyene sine? Jeg tenkte på det, skjønner du. Ja. Jeg tenkte på det. Oh. Det er i hvert fall en utrolig nedprioritert del av spillet, og når det er så mye dialog og så mye historie, så plagde det meg. Så jeg endte opp med å gi det terningkast 4 på NRK, som jeg synes var rettferdig, en 7 av 10. Som anerkjenner bra gameplay, men som trekker for noe som jeg mener de burde lagt mer arbeid i, rett og slett. Men så da, det siste jeg har spilt er jo så nytt at det kommer ikke ut før, jeg tror det er i mars. Oi. Eller noe sånt. Oi. Pacific Drive. Ja, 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 ja. Topp, det var jo på topp 10-lista mi for spillet jeg gleder meg mest til i 2024 også. Stemmer, det var en demo av det, var det? Det var en demo som ble sendt ut til sånne som oss da, også streamere og innholdsskapere. Det var ikke en fritt tilgjengelig demo, det var mer en sånn preview-mulighet for folk. Og så ble jeg så hooked av det spillet. Det er ganske komplisert, og alt er veldig omstendelig. Så hvis du skal på en måte fylle på luft og reparere hjulet som er punktert liksom, på bilen, så er det en prosess. Du må crafte en sånn der patch-kit, og så må du bruke den på alt. Alt er sånn da, ikke sant? Det er ikke bare å gå rundt og trykke på knapper og gjøre ting. Du må hele tiden crafte ting, bygge ting, ta av metallpaneler, sette de på, pusse opp bilen, lade opp, fylle på bensin, og alt er veldig sånn, altså du gjør det veldig sånn fysisk. Det er ikke bare å gå rundt og trykke på knapper. Så jeg sleit litt med å komme inn i gameplay dette her. Jeg vil jo si det er litt sånn skranglet også. Det er ikke noe sånn AAA God of War-type feel på alt. Men premisset og det du opplever er også så fett. Dette er, jeg trodde jo først at dette var sånn hele verden går under, men dette er en øy hvor det har blitt gjort masse sånne rare eksperimenter. Myndighetene har gjort rare eksperimenter som har gjort at det har blitt en sånn no-go-zone. Det skjer ting der inne. Det skal ikke være folk der. Det er liksom alt er dødt. Og det er det jeg prøvde å containe da, innenfor den øya. Du blir da sugt inn dit, og så får du da dialog med myndighetene som prøver å hjelpe deg ut da. Det er på en måte premisset på spillet. Så har du en base hvor du kan liksom oppgradere bilen, crafte ting og så videre, men så må du da ut på ekspedisjoner for å finne items du trenger for å oppgradere og så videre. Så I loved it altså. Det var kjempespennende. Ordentlig sånn der nerve hele tiden. Fordi jo lengre du er ute et sted, jo mer farlig blir det. Det kommer sånne svære felt som liksom bare suger til seg alt, og det er masse overnaturlige ting som skjer overalt. Så du føler deg aldri trygg da. Og jeg digget den filen. Det var kjempegøy. Så dette her spillet gleder jeg meg skikkelig til å spille når det kommer ut også. Det var gøy å se at det ikke er skuffet. Så nice. Pacific Drive også. To streker under den. Mm-hmm. Jeg gleder meg. Herlig. Mm-hmm. Skal jeg fortsette? Kjør på. Yes, jeg har jo nå prøvd å ta igjen litt ting jeg ikke har rukket å spille resten av i fjor. Jeg har en plan om å lage en toppliste, men den blir litt forsinket. Jeg har alltid masse planer, tar ofte med meg Switchen hjem, og da jeg endte opp med å spille i jula, er noe helt annet enn det jeg hadde planer om. Jeg endte opp med å spille Potion Craft. Ja, det har jeg hørt om. Og det fikk jeg i julegave av Frida. Yes! Fordi jeg tenkte dette her, perfekt spill, familien har lyst til å finne på ting hele tiden,
se på TV og sånne ting. Og da kan jeg sitte og bare liksom drive med liksom potion crafting. Mm. Og det et litt interessant spill. Det veldig laid back og veldig chill, og det handler jo om crafting av potions. Du har folk fra landsbyen din som kommer inn og sier at du, jeg sliter litt med å få opp ytterdøren min. Har du noe som kan hjelpe? Og da kan du for eksempel lage en syrepotion, for jeg vet da faen jeg hva de bruker til et sab dør å se. Jeg vet ikke. Det hjelper de i hvert fall da. Så er det ja, litt sånne ting. De får jo sikkert opp døra av det. De var i hvert fall fornøyde og betalt med gode penger. Ja. Men det som er stilig med systemet, synes jeg, er crafting-systemet. Fordi at du har en hage der det vokser urter. Det er ikke sånn at du må bruke lang tid på å finne ut hva du skal vokse og sånne ting. Det er bare plutselig så bare er det plante og sopp der hver morgen. Fantastisk. Og vanligvis i et crafting-system så er det sånn at du trenger dine typen plante og dine typen urt og dine to av den og tre av den, og så får du dine typen potion. Dette spillet har et crafting-kart. Du får et stort sånn ark, og du starter på midten. Og så ser du at okay, der oppe, litt sånn oppe til høyre, der er det en runding, så der er det en potion. Og så litt ned til venstre, der er det en potion. Og så er det litt hindringer i veien, så du må manøvrere deg rundt ved hjelp av ingredienserne. For hver ingrediens den har en path den tar på kartet. Det kan være en liten krusidull, det kan være at han går rett til venstre, det kan være at han går litt sånn skrått nedover, og så går litt rett opp. Så du kan egentlig lager de fleste potions med egentlig de aller fleste ingredienser, så lenge du kommer i rett retning på kartet, kommer deg bort til der den potion er. Og så kan du mixe og matche og kombinere litt. Du kan ha en potion som både er syre og flamme, for eksempel. Eller gjør at noen blir usynlig, eller den type ting da. Og mer avanserte potions er du enda lenger vekk fra startpunktet på kartet. Og jeg synes det kjempesmart, for i stedet for at du sitter der og helt støkk fordi du mangler en teit blomst, så kan du komme deg rundt da, ved å bare bruke andre ting i stedet for. Så når noen kommer og sier at de trenger en potion for å bli en bedre jeger, så kan jeg klare å lage noe som gjør at de blir sterkere, for eksempel. Og den type ting. Jeg fikk spilt en god del. Jeg likte det veldig godt. Jeg er litt usikker på hvor mye mer som kommer etter hvert som jeg spiller, for jeg føler liksom at jeg har avduket de tingene som de fleste tingene som spiller har å by på, så jeg er litt spent på om det er mye endgame her og hvordan det funker. Men jeg synes konseptet er veldig kult, og crafting-systemet er utrolig stilig. Jeg spilte på Switch, den har touch-funksjon, så jeg har jo suttet der og dratt liksom ting her og der, og så må du røre, du må bruke en sånn der morter til å bare knuse en del av tingene. Så jeg sitter jo der med fingeren min og bare drar frem og tilbake og knuser alt jeg kan. Og så skal jeg røre en gryte, og jeg drar og rører der også. Jeg tror det må ha sett veldig rart ut for de som har sett rundt meg. Jeg er utrolig ivrig på å få rørt den der gryten. Min favoritt sånn ting, det er når du må blåse i spill på bussen. Ja, da slapper jeg heldigvis da. Ja. Men nei, jeg synes det er et charmerende, koselig spill og stilig crafting-system. Jeg liker å spille, teste litt nye ting på veldig sånn etablerte mekanikker. Og så, den andre store tingen jeg har lyst til å ta opp er noe jeg tror jeg snakker om litt sånn her og der. Jeg tror jeg snakker om det i podcasten før jul også. Jeg har i hvert fall kommet veldig langt på Alan Wake 2. Men nå er jeg i dag som jeg karakteriserer som nesten ferdig. Jeg har trykt ja på, ja, nå velger jeg å gå inn i the endgame-type ting. Ja. Nettopp. Så jeg vil tippe at jeg nærmer meg slutten i hvert fall. Ja, du gjør det da. Ja. Gjør det. Jeg har likt det veldig godt. Jeg synes at historien er kjempestilig, og hele spillet og dets oppbygning, og måten det er veldig artsy og skummelt, og helt klart, helt på grenser til meg, for hva jeg synes er ok skummelt. Og har bare liksom av og til bare hatt jeg to over, det er ikke sånn at nei, nå må jeg til en safe space. Men ellers har det vært sånn perfekt skummelt for meg. Jeg synes ikke at disse her litt sånn flashing bildene som kommer, det føles ikke som billige jump scares. Jeg synes det gjør en kul ting med spillet. Så big fan, spesielt når jeg kan se finsk kunstfilm og sånt. Ja, det er veldig kult. Da koser jeg meg.
Ja. Det har jo kommet New Game Plus og en ny ending til det spillet. Den har jeg ikke fått sjekket ut selv. Den er verdt å sjekke ut. Mm. Det er, jeg vil ikke liksom spilt gjennom hele spillet på nytt hvis ikke du allerede har lyst til å gjøre det. Men i hvert fall se den slutten, den nye slutten. Mm. Ja, jeg kommer ut og se den, da tror jeg nok. Den er kind of a big deal. Mm. Hm. Jeg har spilt det såpass mye, jeg fikk jo platinum i det spillet, så jeg føler meg litt ferdig med det for nå, men kanskje gjør et gjensyn senere, når jeg kjenner det begynner å klø. Det kommer jo helt sikkert mer DLC etter hvert. Absolutt, garantert. Det er vel i hvert fall to DLC-kapitler som er bekreftet allerede. Det høres riktig ut, uten at jeg kan si det helt sikkert. Altså, jeg skal bli ferdig med det, og så har jeg et par spill, små spill til jeg har lyst til å komme igjennom. Og en av de er jo Slay the Princess, som jeg startet på stream. Mm. Jeg tror nok jeg kommer til å fullføre det off-stream, bare for å ha litt ro, og ikke tenke på performance og sånt som en gjør når en er på stream. Det likte jeg kjempegodt. Ja. Jeg likte det så godt, og det var så gøy å se på. Jeg kjøpte det selv. Ja, du gjorde det, ja. Nice. Ja. Ja, det er jo helt koko. Det handler jo om, for de som ikke kjenner til det, det er en sånn der visual novel, veldig fancy, med veldig masse, med full voice acting og alt, som handler om at du må gå og drepe prinsessa i hytta på haugen her, fordi at hun kom til å ødelegge verden. Verden kom til å gå under, hvis ikke du slay the princess. Og du kan ta ganske mange valg, som fører historien i veldig mange interessante retninger. Jeg minner meg litt om Stanley Parable. Altså, ja. du starter på en måte på nytt og kan teste ut forskjellige ting og få forskjellige endings basert på valgene du gjør, og så må du gjøre på en måte x antall endings for å liksom komme deg gjennom spillet. Da. Mm. Og så er det litt grafisk. Bare sånn teenfo. Litt grafisk og ganske skummelt tider. Ja. Det er, de definerer det som et horrorspill. Mm. Og det er noen tegninger i det spillet som definitivt går under den kategorien. Mm. Mm. Men dette er et spill som jeg oppdaget rett etter at jeg hadde gjort ferdig topplista min for 2023. Hadde jeg finnet det etterpå, så hadde det sannsynligvis vært med. Jeg synes det er kjempebra. Jeg rundet det for litt siden. Jeg husker ikke hvor mange endings du må gjøre for å faktisk runde spillet, men jeg gjorde ganske mange. Mm. Og likevel så hadde jeg ikke sett den første endingen som Frida fikk på stream. Åja, kult. Så det er ganske kult, hvor mye du faktisk kan gjøre i det spillet. Mm. Ja, så det var da jeg ville ta opp. Carl, hva har du spilt i det siste? Nei, et av de er jo Slay the Princess da. Ja. Som jeg hadde tenkt å ta opp, som jeg synes er dritbra. Så hvis du tåler litt sånn visual novel type spill, det er voice act da, så du slipper å lese til og med. Mm. Veldig behagelig. Så varmt anbefalt å sjekke ut det. Tenk Stanley Parable møter Doki Doki Literature Club på en måte. Ja. God beskrivelse. Yep. Det er Slay the Princess. Ellers så har jula for meg vært litt sånn gjensyn med spill jeg allerede har spilt. Jeg har gått tilbake til Pokémon for å spille den nye DLC-en og den nye epilogen som kom etterpå. Ja. Og den siste DLC-en var ganske kul. Det var mye fokus på sånn double battles. Og faktisk ganske vanskelig. Det var skikkelig sånn pro-strats fra NPC-en i Pokémon for første gang. Så det var litt stas. Den epilogen som kom for en ukes tid siden, den var veldig rar. Mye chicken dancing characters, mye rart. Og en ny mythical Pokémon, som var sånn en liten goblin-type ting. Ok. Så nå er liksom Pokémon Scarlet og Violet helt ferdig, da. Og jeg kjenner at nå er jeg klar for et nytt spill etter hvert. Ny generasjon etter hvert. Jeg håper at liksom dette var slutten på den dårlig optimaliserte generasjonen av Pokémon. For nå, neste spill, håper jeg de har nailet ytelsen litt mer. Ja. For det var en sånn konstant irritasjon for meg under den generasjonen her. Selv om spillet egentlig er veldig bra, så ødelegger de litt da. Ellers må jeg nevne at Nick, Svens og jeg omsider har fullført Baldur's Gate 3. Fy fader. Veldig bra. Bra. Det er den lengste co-op-playthroughen jeg noen gang har hatt i noen ting. Mm. Det å spille gjennom en 100 timer lang campaign med to andre personer, det hadde jeg aldri trodde jeg skulle gjøre. Men det spillet er så bra at vi klarte ikke å stoppe. Jeg er veldig lei meg for at ikke jeg fikk vært med på den der også. Det er et savn. Det hadde vært veldig kult å ha det med.
Men det er også, jeg har jo parallelt spilt det alene, og bare spilt meg opp til de delene vi har hatt sammen. Og det også er en veldig kul opplevelse. Ja da. Jeg fikk mye mer av historien der, fordi du misser veldig mye av historien hvis ikke du har party members med deg på laget. Og vi hadde jo bare én plass, så vi hadde Shadowheart og Karlax som vi drev å bytte frem og tilbake med. Nettopp. Men herregud for å spille. Jeg har allerede startet min tredje playthrough. Oi, oi, oi. Og nå som en dark urge som prøver å være snill. Og det er da fortsatt ganske fælt, egentlig, den der mørke historien i det spillet. Fordi da starter du, for du har jo sånne rumpetroll i hodet i historien, som prøver å gjøre deg til en mind flayer. Hvis du starter som en dark urge, så har du noe mer inn i hodet. Da starter du med noe annet mørkt inni hjernen din. Og du vet ikke hva det er, men det får deg til å gjøre fæle ting. Men du kan likevel velge å være snill. Ok. Men da kjemper du imot den tingen, da. Så det er en sånn kul dynamikk. Er det terningbasert at du kan gjøre snille ting, men da må du... Jeg tror ikke ennå for meg. Nei, ok. Men jeg tipper det kommer. Mm-hmm. At du etter hvert må liksom faktisk overbevise deg selv om å ikke være fæl. Jeg tipper det, ja. Det er en ting som kommer. Ellers, testet den nye DLC-en til God of War, Valhalla. Ja. Mm-hmm. Den er sjokkerende bra for å være gratis. Jeg satt i, tror jeg, i hvert fall 6-7 timer med den. Det er en roguelike mode, hvor du da kommer til Valhalla og går inn noen dører der, og der er det masse combat-opplegg. Og etter hvert så begynner det å skje story-ting, som er ganske relevante for God of War-historien. Det er noen kule callbacks til gamle spill. Men foregår det sånn story-messig etter rulletekst i Ragnarok? Ja, okay. Det gjør det. Og det er nok ikke sånn essensielt for å kunne spille neste God of War-spill, liksom. Men det er en veldig kul Kratos-historie. Ja. Mm. Er det bare Kratos, eller er Atreus med også? Det vet jeg ikke om jeg burde si. Nei, ok, greit. Men det er i hvert fall fokus på Kratos og hans liksom mentale reise, da, på en måte. Hvem han var, hvem han er. Og så har han Mimir med seg som the ultimate buddy. Og det forholdet mellom de to også er veldig bra, synes jeg, i den delen her. Hvor jeg husker ikke nøyaktig sitatet, men på et tidspunkt så sier Kratos if you disparage someone the way you disparage yourself, I would wish to hit you with an axe. Ja, den er fin. Ja, det er veldig. Kratos har blitt så glad i Mimir, ikke sant? Ja, det er så koselig. Det er buddies. Så det kan varmt anbefales. Mye kul historie og mye kule greier. Stå på lista. Ja, nice. Også gå tilbake til Resident Evil 4 for å spille Separate Ways. Den nye DLC-en med Ada Wong spilte jeg ferdig i jula. Også kjempestas. Det har vært en sånn her, skal jeg tilbake til det spillet, og så skal jeg tilbake til det spillet, og tilbake til det spillet, og så bare alle de nye greiene på en gang. Så det har vært stas. Og det neste spillet på lista mi nå, som jeg skal spille, er Cyberpunk. Nice. Ikke Palworld? Nei, kanskje jeg titter innom Palworld, men det er fortsatt Early Access, ikke sant? Og det er Early Access, ja, ok, greit. Ja, da er det lov å vente litt. Ja. Jeg er også så spent på hva du kommer til å synes om Cyberpunk også. Jeg er veldig spent selv. Jeg har jo sett Svens spille en del, ja. Men da var det jo mer fokus på stream og hans punch-throw-build. Så jeg får følge med litt mer på historien nå, den gangen her. Nei, jeg har spilt mer Cyberpunk i jula, jeg også. Jeg har nå sett alle spillets endings, både i grunnspillet og i Phantom Liberty. Oi. Og de drar i så forskjellige retninger, men er tematisk så knyttet til det som har skjedd før, alle sammen, alle de forskjellige sluttene. Og det var litt en opplevelse også, og bare få sett alt det spillet har å by på i storyting og sånt. Så jeg må jo si at jeg har nok blitt
noen av mine favorittendings på spillet, et par av de sluttene der også. Det er dritbra. Og det er kult å se hva du kan gå glipp av, ikke sant? Hvis du velger en retning på slutten her, og ikke går tilbake, så bare det å vite hva du har gått glipp av da, var en ganske stor ting for meg. Så jeg anbefaler nok å ta et par hard saves der også, for å få muligheten til å se hvordan, hvilken andre retninger historien kan ta. Har dere prøvd vann fra springen? Jeg har sett en ny tv-serie nå, vet du. Dette albumet må dere høre. TV-spill er ganske stas. Det er en serie som foregår in space. YouTube.com, der er det en kul nettside. Level Ups anbefaling. Det er klart vi har anbefalinger på lur når vi var vekk fra podcasten så lenge. Og jeg har lyst til å begynne med Carl, for jeg vet at du har tenkt på å anbefale dette her så lenge nå. Det har jeg. Ja. Jeg skal til og med demonstrere på midt i podcasten. Oi, oi, oi. Fordi dette er noe jeg fikk til jul. Jeg vet ikke om dere kan høre det, men det jeg holder opp nå for dere, det er en massasjepistol. Mm. Og det du gjør er at du bare har den sånn, du kan ha den hvor som helst på kroppen. Og den... Det er basically en bitteliten boksehandske som bare banker deg opp litt sånn forsiktig. Og det er faktisk veldig effektiv massasje. Jeg hadde masse problemer med liksom ryggen og nakken og sånn før jul. Litt knuter jeg sleit med å få opp. Og denne her har vært en life changer, altså. Så den er utrolig behagelig og veldig, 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 veldig effektiv. Jeg ser det veldig bra måte å få vibrato i stemme også, hører jeg. Du kan få ganske bra vibrato i stemmen hvis du bare bruker den på riktig sted. Ja. Så, det kan være bra på andre måter også. Jeg skal ikke si noe. Du kan helt sikkert bruke den til mye forskjellig. Mm. Men, noen på ryggen og... Ja, jeg kan i hvert fall varmt anbefale å bruke den på nakken og ryggen. Ja. Så kanskje topp 10 julegaver jeg noen gang har fått, altså. Ikke verst. Life changing. Mm. Ja. Jeg vil si at her går det opp fra det er mye life changing ting vi kan komme med her i podcasten, så dere kan få et tenk så bra livet til folk kan bli når vi kommer med sånne anbefalinger, ikke sant? Hvis du tar alle våre livsforbedrende anbefalinger på en gang. Ja, sant, du har tomatbånd til frokost, og så lager du toast til lunsj, og så fikser du nakken etterpå. Men kan jeg stille deg spørsmål, Carl? Ja. Disse massasjepistolene, er det sånn at de må være formet som veldig store peniser? Eller kan de være formet som andre ting også? Jeg synes jo egentlig det ringer med på hårfønere, da. Men det kommer jo litt an på øye som ser. Mm. Ikke sant? Men de som hører på podcasten, de visste jo ikke hvordan så det, ikke sant? Nei, jeg vet det. Jeg bare tenkte jeg skulle... Du får sikkert de veldig fine former ellers også, altså. For jeg vet, det finnes jo sånn, du har jo sånn massasjestol og sånne ting som skal liksom knar litt. Jeg har aldri helt sett for meg at det kan faktisk funke. Men den her funker bra. Den funker, den er mye mer, det er mye mer trøkk enn jeg tror det. Ja. Så hvis du liksom holder den skikkelig sånn hardt inntil deg, så får du bank. Ja. Det er skikkelig sånn power. Sånn ja. Fisting liksom. Yes. Mm. Good. Kan du ta noen anbefalinger også? Ja, altså, det kan jeg. For jeg har sett så mye og sånt. Jeg skal ikke snakke mye om alt. Så jeg har en liste med ting jeg har sett og siden sist da. Av de tingene som er viktige å nevne. Jeg starter med sesong 2 av Reacher, som har et av de beste dataspillrelaterte quotesa jeg har hørt noen gang. Jeg digger den serien. Selv om den ikke er liksom bra, så er den veldig severdig. Sesong 5 av Fargo er knallbra. Den anbefaler jeg. Sesong 4 av True Detective har begynt å gå. Jeg må si at jeg er ikke superfan av første episoden. Det er den eneste som er ute. Det er bare en episode som er ute nå. Den lener veldig hardt inn i sånn X-Files vibe. Og jeg er ikke helt sikker på om jeg liker at den gjør det. Men vi får se. Det er mange episoder igjen, så det kan hende at jeg snur på den. Sesong 3 av Happy Valley er altså så nydelig. Ja, dette er jo krim som tar seg god tid. Og du er egentlig ikke klar over hvor godt du liker det før det har gått noen episoder, og du er så engasjert i det som skjer da. Mm. Og blitt så glad i disse rollefigurene og så spent på hvordan det går. Så det er en sånn slow burn som virkelig, ja. Det er også den serien jeg har sett som viser best hvor stressende det er å være kriminell. Det er sånn, de har det ikke så bra, de er slemme i den serien her. De har ikke det. Alle tre sesongene så er det sånn,
Det liksom mye fokus på en eller annen som har gjort noe gærent, og bare virkelig havner i dritten. Mm. Og så har jeg sett en veldig, veldig flott film på kino. Den går fortsatt på kino. Anbefaler den på det varmeste. Den heter Past Lives. Det handler om også to venner som er vokst opp i Sør-Korea, som, hvor hun flytter da til USA, og han blir igjen. Og så møter de igjen 20 år senere. Det er også veldig sånn langsom film med veldig mye undertoner og mellom linjene ting. Men den er også så nydelig, den filmen også. Så den var jo så med kona. Og så har jeg hatt en serie med filmer som gjør litt vondt. Og det var litt gøy, for jeg så de sånn back to back. Først så jeg Triangle of Sadness, som er en litt eldre film. Den er bonkers, altså. Det handler om et cruise ship, hvor ting går litt, litt til helvete, for å si det sånn. Utrolig sterk film. Jeg så Midsommar, som klatrer opp på lista over all-time favorittfilmer. En skrekkfilm satt til av midtsommerfest i en kult i Sverige. Den går også til steder som gjør litt vondt. Og ikke minst da, dette er jo min egentlige anbefaling. Dette var en film som ble lansert på Netflix 22. desember. En perfekt julefilm, nemlig Saltburn. som også er sånn der, det er så weird, og så rart og annerledes, og etter hvert ganske ubehagelig å se på. Men for en film altså. Utrolig gode skuespillerprestasjoner, veldig, veldig god historie, og ikke minst en sånn der, den lener mot ting som skal være litt vondt å se på hele tiden. Og det gjorde så godt å se den filmen også. Jeg likte den kjempegodt. Det er en av de beste jeg så i, jeg så den jo i år da. Så, men det hadde vært på en toppliste for fjoråret, hvis jeg hadde sett den før nyttår. Men Saltburn også, det er litt av en film. Her kommer nyheter med Rune Fjellosen, og han har ikke hår. Ok, et nytt år, nye muligheter også for Ubisoft, som startet året med å på en måte relansere streamingtjenesten sin, Ubisoft Plus. Den kommer nå da med en Ubisoft Plus Premium versjon og en Ubisoft Plus Classic versjon. Og den relanseringen sparket i gang da en ny diskusjon som involverte på en måte hele spillmediet og alle som driver med spill. På dette her med, skal man eie spillene eller skal man leie de, og hvilke konsekvenser har det da at alt blir tilgjengelig på streaming. Så det har blitt en ganske stor og fin diskusjon som veldig mange har involvert seg i. Og utgangspunktet for det var jo at sjefen for denne Ubisoft Plus streamingtjenesten til Ubisoft var jo ute og sa det at streaming har ekstremt stort potensial. Det eneste som må skje er at spillerne må bare vende seg til at de ikke eier spillene de spiller. På samme måte som Netflix og Spotify har gjort det for streaming av musikk og film da, og TV. Der var jo da blant annet Sven Vinky. sjefen for Larian Studios og Baldur's Gate 3 var jo ute og sa at deres spill vil aldri komme på noen streamingtjenester, inkludert Game Pass. Og det var jo også sånn at på Steam i fjor så var jo Baldur's Gate 3 det spillet som tjente mest penger. Det tjente mer enn andre og tredjeplassen til sammen. Andre og tredjeplassen var Hogwarts Legacy og Starfield. Og han tar da fullstendig avstand fra den modellen, og vi ser jo veldig mange av særlig den type studier da, som har sin egen greie og som har direkte til forbrukersalg, de er publisher ofte for sine egne spill, at inntjeningsmodellen er bedre hvis de kan gjøre det enn hvis de får bare en sånn pott, også en kjøpsum for at den skal være tilgjengelig på streamingplattformen, og kanskje da en prosentandel av spillinger i bakhånd. Og da kan vi ta opp igjen også en del av de lekkasjene som kom i forbindelse med Microsoft i fjor, hvor det ble da kjent at et sånn typisk AAA blockbuster kjempespill, som da eksemplifisert av Star Wars Jedi Survivor, ble jo da prissatt av Microsoft til $300 millioner. Og så var det de skulle betale da, studio, for at det spillet skulle være tilgjengelig på Game Pass. For et spill som Mortal Kombat 1, så var prisen $250 millioner, mens da for Baldur's Gate 3, og dette var jo da før de visste hvor stort dette kom til å bli, $5 millioner. Så hvis da Larian Studios hadde tenkt at vi må være på streaming i forkant av utgivelse, og Microsoft hadde tilbudt $5 millioner for å være det, så hadde de jo sannsynligvis tapt hundrevis av millioner av dollar på den modellen.
Og dette er jo en stor og viktig diskusjon, tror jeg. Og jeg tror også at det er på en måte ganske forbrukervennlig at du betaler en månedssum som du gjør på Game Pass, og så har du ganske mange kvalitetsspill å velge mellom. Men så ser man jo at spill legges ned, trekkes fra streamingtjenester, studier kanskje ikke tjener så mye penger de kunne ha tjent da, på å bare selge det direkte. Mm. Og jeg tror du skal lete med lykt for å finne musikere og band og artister som er happy for det de tjener på Spotify, for eksempel. Det er jo småpenger i forhold til hva de kunne tjent i gamle dager. Mm. Men der har jo alle konvertert. Og så folk går jo ikke ut og kjøper CD-er lenger, sånn som de gjorde før, ikke sant? Så de må bare forholde seg til det, og tjene penger på annet vis. Du så også at regissøren av Castlevania-serien på Netflix, han var ute og sa at, dere vet ikke hvor godt dere har det i spill. Bare tvihold på direktesalg, ikke finn på å gå over til streaming. Det er mye verre, sier han da. Det er jo Netflix-serie. Ja, det er interessant at de takes begynner å komme fram. Mm. Vi har jo hørt visking om liksom at Netflix-deals er dårlige, og generelt streaming-deals er sånn som den nye Daredevil-serien nå. Mm. Den eneste grunnen til at den ikke er Daredevil sesong 4, er at skulle det vært sesong 4, så måtte de betalt mer. Ok. Mm. Så det er billigere å reboote, på en måte. Det kommer vel en Daredevil, ny sesong av Daredevil mot slutten av året, tror jeg. Men den heter noe annet. Den heter Born Again i stedet. Så det er for å spare penger, og for at de som lager serien skal ha mindre rettigheter. Ja, jeg begynner jo å trekke meg mot å kjøpe ting fysisk igjen, for jeg innser at jeg er så lei av at ting forsvinner. Og nå du har begynt å se det veldig på tv-serier og film på streaming-siden. Det er vanskelig å finne ting. Ting er spredt. Ulike sesonger av en tv-serie kan være på mange ulike streamingplattformer, i verste fall, heldigvis ikke så mange det skjer med, men det skjer. Så nå begynner jeg å helle mot å kjøpe ting fysisk igjen, så jeg har det. Jeg tror nok kanskje jeg kommer til å gjøre det mer med spill også. Det som er så rart er at de første årene med Netflix og HBO og sånn, så kom det så utrolig mye bra. Det var en sånn skikkelig satsing på strømmetjenester. Men det var jo bare deg. Nå er jo streaming, det har jo blitt en jungel av ulike tjenester. Før så var det på en måte holdt på med streaming, ja, da var det Netflix. Men nå må jo de dele markedet med alle andre, sant? Så pengene blir jo spredd. For selv om folk nå gjerne betaler for en eller to streamingtjenester, så pleier jeg ofte på en måte bytte på. Jeg betaler aldri for alle samtidig. Og da blir jo mindre penger til aktørene når det blir spredd på den måten. Problemet er jo ofte at regnestykket ikke går opp, da. Mm. Så disse plattformholderne må jo på en måte subsidiere disse seriene for at folk skal gidde å gi det ut på plattformen deres. Og i noen tilfeller så er jo på en måte de produsent, altså at Apple eller Netflix eller HBO er de som finansierer hele serien fra start av. I andre tilfeller så trekker du opp i en gamle serie. Jeg ser jo at det er jo mye, mye eldre serier som nå dukker opp igjen på plattformer de kanskje ikke var på i første omgang, fordi noen har bladd litt penger på bordet. Det er jo en kjempeutfordring at man sitter med den der jungeren av forskjellige tjenester. Jeg føler jo at ting er litt mer oversiktlig på musikk, hvor du har kanskje en 3-4, da. Og velger du en av de, så får du omtrentlig det samme utvalget som du får på de andre. Det er ikke så mange som velger å bare holde seg til en, da. Mens på både spill da, og tv-serier, så det blir dyrt. Det blir dyrt. Og abonnement har egentlig mest for seg hvis alt er tilgjengelig. Da er det vanskelig å argumentere mot da, som forbruker. Men i neste rekke så kan det at utvalget blir dårligere, fordi det ikke er nok mennesker som abonnerer, og det å lage disse seriene koster også penger, og så går det utover innovasjon og nyskaping og produksjon av kvalitetsserier, da, rett og slett. Altså, vi er i en litt sånn der overgangsfase her nå, og jeg tenker jo at med spill i hvert fall, så kommer nok det samme til å skje som skjedde med musikk, at salg av fysiske spill kommer til å få en oppblomstring, på samme måte som LP-plater har gjort det på musikk, at det blir en sånn litt feinschmecker-samler-ting for de spesielt interesserte, men at det blir et levende og bra marked for det da.
Problemet nå med å kjøpe fysiske spill er at jeg har ikke noe sted der jeg kan putte den disken inn for å installere det. Nei, i hvert fall ikke på PC. Nei. Men det, jeg synes det er nå, så er jo Game Pass en kongetjeneste for forbrukere. Det er kjempebillig hvis du spiller mye. Ja, det er verdi for penger. Ja, altså, det er skikkelig verdi. For pengene. Men hvis det samme skjer da, hvor PlayStation får en like bra tjeneste, det har de jo ikke helt ennå, men de nærmer seg. Og Nintendo får en sånn tjeneste, som de nå bare har for retrospill, så blir det etter hvert en del tjenester der også. Hvis Steam begynner å tilby abonnement for å spille mye forskjellig på Steam, det kan jo, vi kan jo ende opp i den samme modellen som vi har på TV nå. Og så tenker jeg jo da, jeg har begynt å bli litt oppmerksom på at ting og kvalitet koster litt. Du får, altså, nå tenker jeg om liksom, jeg skal kjøpe jæklig mye ting til hus fremover. Og jeg merkte at hvis du kjøper, det er veldig mye ting du kan få veldig billig. Nå snakker jeg om billig nytt, men det er ikke sikkert det varer så lenge. Jeg har et kjempebillig spisebord som jeg ikke liker lenger, for det driver dette fra hverandre. Og en ting er at abonnementstjenester er billigere for forbrukeren, men det betyr jo også mindre penger til spilselskaper i bunn og grunn. Og det koster å lage spill. Så ja. jeg tror de fortsatt har litt igjen før, før det en har en økonomisk modell som kanskje vil være viable i lang tid. Er det jeg ser for meg nå? For du kan ikke at alle bare får tak i mange flere spill og betaler mindre. Da går jo ikke opp. Nei, det er ingen som skjønner hvordan Game Pass går rundt, og det går jo ikke rundt. Nei, men det trenger ikke å gå rundt heller, for er det noen som har penger å brenne her i verden, så er det Microsoft. Ja. Nå så jeg at det er jo skutt i været. Aksjekursen har jo skutt i været på grunn av innsatsen de gjør med kunstig intelligens. Og de har jo så vanvittig mye penger på bok. Så hvis de taper liksom en milliard dollar på Game Pass, så er det liksom pyttsann. så lenge det er aktører sånn som Microsoft som kan kaste penger på en sånn plass uten å forvente at det skal gå i pluss med en gang, om noen gang, så går det jo greit. Men altså, pengene må komme på en plass, enten det er for forbrukeren eller for alle disse oppkjøpene som Microsoft har gjort er jo et signal om at de satser på innhold, at ikke nødvendigvis disse plattformene det er på er så viktig for det lenger. Og nå går det jo rykter om at Sea of Thieves skal komme ut på andre plattformer. De begynner å snuse litt på den modellen, da, hvor det er på en måte spillene i seg selv, innholdet som blir produsert, som har verdi, ikke om det må komme på Xbox eller på PC. Og der kommer vi nok til å se, jeg er ganske sikker på at hvis Microsoft får lov, som 5-10 år, så er Game Pass tilgjengelig på PlayStation og Nintendo sine konsoler også. Jeg tror det er den veien de går da. Og da, jeg vet ikke. Det er vært en diskusjon det er verdt å ha da. Absolutt. Jeg er jo selv der at jeg synes Game Pass er en kjempetjeneste, men jeg kjøper fortsatt spill, sånn helt personlig. Jeg liker å eie spill. Selv om jeg fortsatt bare eier de digitalt, da, så det er jo en debatt det også. Jeg eier de egentlig. Men jeg har jo hele biblioteket mitt kjøpt på digitale butikker. Ja. Men jeg tror i hvert fall uansett at Sven Vinke har et poeng da. Jeg tror sånne studier som Larian og Hello Games og disse her, hva skal man si, mid-tier AAA-studiene, de som eier sine egne greier, som er uavhengige, de vil fortsatt kunne selge direkte til forbruker og direkte til spillerne og tjene ekstra mye penger, fordi de ikke trenger å forholde seg til publiseringspartnere som da Game Pass, for eksempel. Ja, det er jo en risikovurdering. Skal jeg ta noen garanterte penger nå, eller håpe på en braksuksess senere? Det er akkurat det. Vi må fortsette med litt mer litt sånn groms. Vi snakket om dette på tampen av fjoråret også. Det var jo et veldig bra år for spill. Et ikke fullt så bra år for de som lager disse spillene. Anslagsvis over 7000 spillutviklere over hele verden ble sparket i 2023. Og den trenden har fortsatt med full styrke inn i 2024. Det er da anslag på at rundt 3000 spillutviklere har fått sparken så langt i år allerede. Ja, halvveis ut i januar. Studier.
Ja, og det er nedskjæringer overalt. Dette er jo på en måte nedgangstider som forplanter seg ut i de forskjellige studiene. Mye av dette her er rett og slett bare forberedelse på nedgang i inntekter. At de ser det potensielt komme, og vil stå sterkere hvis det skjer. Og sånn sett litt sånn vanskelig å svelge, da, med at man sitter igjen med milliardoverskudd og høye lederlønninger, og så får folk allikevel sparken. Da. Ja, så var det jo stor investering på spill under pandemien. Masse penger inn til spillmediet da, som nå har begynt å tørke opp. Ja. Så det skal vi også følge da utover året. Flere triste nyheter. The Gathering 2024 er avlyst. Og fjorårets The Gathering var jo det første TG som ble arrangert på mange år på grunn av pandemien. Ja, fysisk i hvert fall. Ja. Fysisk, ja. Og da var det jo en ganske kraftig nedgang i antall deltakere. Dette har jo vært et arrangement som har tiltrukket seg over 5000 betalende deltakere. I fjor var det rundt 3000. Og billettsalget til årets har vært såpass dårlig at Candu bestemte seg for å avlyse. Nå sier de at de håper på og prøver på å komme tilbake igjen neste år, da, at ikke det er over for godt for TG. Men det er en litt sånn tegn i tiden det der også. Du så det samme skjedde med arkadehaller, for eksempel. Da folk begynte å få konsoler hjemme, så sluttet det å gå i arkadehallene, så forsvant de. Store LAN-parties. Folk har jo LAN-parties hver eneste dag over Discord med kompisene sine, ikke sant? Og ikke minst da, dette her er jo litt sånn skummelt å si høyt, men det er ikke noe tvil om at mye av grunnen til at så mange var på TG, var at det der var jo alt tilgjengelig av TV-serier og filmer og spill og musikk og alt mulig rart, ikke sant? Det var jo bare det å logge seg på maskiner og se, ja, hva slags filmer er det som er her da? Er det noen jeg ikke har sett? Og så dra tilbake igjen med flerfoldige gigabyte med stash. Ja, obskure filmer og TV-serier og ting og ting. Alt mulig rart. Ja. Og det behovet er jo ikke til stede lenger i det hele tatt for folk flest da. Nei. Samtidig så tror jeg jo at de er i stand til å komme seg på beina igjen. Jeg vet, TG er så viktig for så mange. Ja, det er da. Litt sånn som Spillexpo har blitt viktig for veldig mange. Ja. Så er det sånn, jeg tror fortsatt liksom de fysiske eventene har en plass da. At kanskje om de må nedskalere litt, så kanskje, men jeg tror liksom at TG står så sterkt i Norge. Ja, for min del så spørs det litt hvor gira det er på å tviholde på Vikingskipet som arena, og fylle hele den hallen der med folk. For jeg tror kanskje det er den tiden hvor man kunne gjøre det, 5000 pluss deltakere i Vikingskipet. Jeg tror det blir vanskelig å komme tilbake dit, det tror jeg. Men å ha et arrangement hvor det er noen tusen, si 2000, 1000, 2000, 3000, som kommer for å nerde sammen, det tror jeg absolutt er rom for også. Så spørsmålet er kanskje hvor viktig Vikingskipet er for Candu. Kanskje. Vi har fått en hyggelig nominasjon til Tesla Grad 2, dette norske spillet, som er nå nominert til en Annie Award for beste character animation i videogames. Så Annie Awards er en litt sånn ukjent prisutdeling for meg, men det er en priskåring som går til både animasjonsfilm og tv-serier og spill. Dette handler om på en måte det kreative yrket, animasjon og 3D og sanne ting liksom. Det er også litt sånn, de er jo nominert da sammen med Spider-Man 2, Atomic Heart, Hogwarts Legacy og et spill som jeg ikke vet hva er engang, som heter Let's Revolution. Dette er en fagpris, og derfor så kanskje litt sånn, jeg burde ikke Alan Wake 2 eller det var. Det er mange andre spill som er godt animert, som kanskje hadde fortjent en plass sammen med disse da. Men jeg vet ikke helt hvordan juryen jobber her. Det er i hvert fall kjempegøy da, at det er nominert. Dette er en internasjonal pris. Det er kjempekult. Ja, det har vært kult å høre litt om hvorfor akkurat de er nominert. Altså sånn, nå tenker jeg ikke spesifikt på Tesla Grad 2, men på alle. Jeg er helt enig. Sånn, hva er det vi har vektlagt der liksom? Den prisutdelingen tror jeg er i februar en gang, så ønsker Rain Games lykke til der.
Og så nevner jeg også til slutt det stadig problemridde, i hvert fall sånn utviklingsmessig. Spillet Stalker 2, Heart of Chernobyl, er nå på en måte utsatt igjen. Da. Også de hadde jo satt første kvartal som en ønskelig dato, men nå kommer de da med en spikret dato som er 5. september. Dette er jo et spill som først ble utsatt fordi utviklerne er jo i hvert fall delvis ukrainske, og ble jo da påvirket av det som skjer der. Nå har de flyttet kontoret til Kreta eller noe sånt, Kypros, jeg husker ikke helt. De har i hvert fall byttet lokasjon og fortsetter utviklingen. Dette er jo et av de mest etterlengta spillene i år, fortsatt. Jeg må skyte inn en siste ting. Gjør det. Og dette er 100% spekulasjon og coping fra min side. Ja. Men jeg må nevne det. Fordi det driver og lusker i YouTube-kanalen til Elden Ring. Mm-hmm. Det har blitt satt en ny video på Unlisted, eller på Private, på Elden Ring sin YouTube-kanal. Har det det også? Oi. Det har det. Og det, forrige gang det skjedde, så var det da den store traileren til Elden Ring ble sluppet før launch. Oi, oi, oi. Mm-hmm. Vet ikke hva det betyr, men det kan enda altså. Maybe. De har jo oppdatert Steam-databasen også. Det har de også gjort. En ny item som er titulert DLC. Ja. Nå kommer det. Nå kommer det. Fader også. Det hadde vært så kult hvis de bare slapp det. Ja. Ja. Jeg har fortsatt troa på februar. Ja, for det er, ikke sant, toårsjubileet til Elden Ring februar. Mm. Når i februar er det? 22. var det ikke det? 24. Det er i hvert fall rundt der. Ja. Ja. Nei, pokker neller også. Jeg tenker på Elden Ring Shadow of the Erdtree hver dag, flere ganger om dagen. Ja. Og jeg nevnte jo ikke det under spillet siden siste spalten, men jeg har jo rundet Elden Ring en gang til i jula også. Ja, men det var vel på tide. Ja, det var egentlig bare at det er en kjenner som begynte å spille det for første gang. Og han ba om litt tips og innspill og sånt, og da ble jeg såpass, det klødde såpass hardt at jeg måtte bare ut og kjøre en ny runde. Nice. Skal vi leke en lek? Velkommen til spalten. Er det en rumpe, eller er det Runes hode? I dag blir det høytlesing av dikt om Sonic. Nødt eller sannhet, kanskje? Slik raider du med barna dine. Dagens debatt. Hvem er egentlig best av Luigi og Mario? Wildcard-spalten. Oh boy, oh boy. Da hender vi får inn spørsmål som gir oss litt inspirasjon til å lage en litt større ting ut av det. Og da skjedde noe. Vi har fått et spørsmål fra Chaus, som skriver: takk for fine topp 10 fra 2023-liste fra Rune og Carl. Gleder meg til noen andre sine liste. Jeg tror Nick sin er rett rundt hjørnet. Det tror jeg også. Mm-hmm. Bare til å glede seg. Og han spør: hva er deres topp 3 tv-serier fra 2023? Og vi tenkte vi skulle gå gjennom da, men 3 var alt for lite. Alt for lite. Så vi går for 5 pluss honorable mentions. Yes. Ja. Men må jo da, selvfølgelig. Kan ikke gjøre noe allveis. Nei, nei, nei. Nei. Jeg lurer på meg, jeg skal bare begynne. Gjør det. Mm-hmm. Det går litt fort dette her, så, men jeg tenker jeg skal begynne med 2 honorable mentions. Første der er Makta, den her politiske inspirerte tv-serien på NRK. Den er på honorable mentions fordi at den er bare halvveis i sesongen. Nå har den startet opp igjen. Jeg har ikke fått sett den nyeste episoden. Det er bare 3 nye episoder i del 2 da. Sånn er det, ja. Ja. Mm. Uansett, jeg føler jeg har ikke fått hele the whole thing, men den er verdig en honorable mention, for den er dritstilig. Ja, og i så siste halvdel av sesongen så blir det jo første debattduellen mellom Kåre Willoch og Gro Harlem Brundtland også, ikke sant? Mm-hmm. Uh-huh. Det var noe som preget mitt 80-tall, ass. Ja, nei, da kan jeg tro. Det er viktige personer i norsk historie, dette her, som er fremstilt. Det er kjempegøy. Ja, og den andre jeg har her på honorable mention er en som bare, han kom ikke med, for det var så mye annet her, og det betyr ikke at han er dårlig. Det er bare, it's so good. Her står The Bear sesong 2, faktisk. Mm. Den utrolige, hektiske, energiske, men også veldig koselige og hjertevarme serien om restaurantdrift. Og det er så mye gode episoder i sesong 2 også. Jeg må nesten spørre deg, for dette her er sånn der ting på sosiale medier nå, Frida. Ja. Har du sett den der Calvin Klein-reklamen med han som spiller hovedrollen i The Bear? Nei, det tror jeg ikke. Ok. Nei, det er en sånn greie på sosiale medier hvor du har et par, hvor mannen setter på musikken som spiller. Det er den der You Don't Know Me.
Og så ser om de reagerer. Mm. Og alle gjør det da. Han er visst veldig heit da, i den, ja. Da er jeg med. Ja, da rekner jeg med, ja. Mm. Dette er den der, hvor ofte tenker du på det romerske imperiet? Ja. Type meme, ikke ja. Sant? Mm. Da er vi på topplisten her. På femte plass så står det The Fall of the House of Usher. Hell yeah. Utrolig kul serie. Jeg likte den enda bedre enn en Midnight Mass. Jeg synes at oppbygningen var enda bedre, så det var det som fanget meg. Og noen av episoderne var for meg, selv om ting er skummelt, det var mer sånn, sånn vondt å se på grotesk type ting. Og jeg er alltid egentlig litt sånn, selv om det er ekkelt, jeg synes det er stilig når tv-serier, film og spill gir meg sterke følelser, sånn så der. Fjerde plass, siste sesong av Succession, for en avslutning på en serie. Kvalitets-TV. Ja, absolutt. Rett og slett. Jeg klarte ikke underveis å vite om jeg ville at det skulle gå bra eller dårlig med disse karakterene, for de er fæle. Ja, mm. Ja, det er sånn som Exit. Det er liksom ingen ordentlig sympatiske rollefigurer, men du klarer ikke å slutte å se på. Mm. Har dere apropos sett den nye traileren til Tekken 8? Nei. Nei, er det den live action? Ja, det er altså, jo, det er vanligvis er det ofte kleint med sånne kjendis-cameos, men Brian Cox, som forteller historien om Heihachi og Kazuya og Jin, er utrolig gøy. Det er utrolig det er morsomt. Kult. Wow! Det er gøy. Mm, det er den beste sånn kjendis-cameoen jeg har sett i noe sånt. På tredje plass på liste her, er jo en serie som jeg ikke tror er ferdig i første sesongen, men da stopper meg ikke for å putte frieren, anime-serien, Beginning at Journey's End, er vel den heter denne animeen her nå. Den har jeg snakket masse om. Fy far der, frieren er en av mine favorittmanga de siste årene, og animeen er en så utrolig god adaptasjon. Takk. Du kan si begge deler, har jeg funnet ut. Ja, ok. Ja, på norsk. Ja, nå har jeg sagt begge deler da, i hvert fall. Nå er jeg i hvert fall safe. Som fanger den koselige, rolige stemningen med disse her intense «Nå vet du at shit's gonna go down» momentsa, blander inn med fantastisk god animasjon. Jeg har snakket om en av jakkescenen før en gang, men det er en scene der det egentlig bare tar på seg en jakke, bare sånn, dette er det best animerte jeg noen gang har sett. Og det er helt koko. Så fantastisk serie, jeg elsker den serien, og jeg gleder meg til å se mer av den. Andre plass er en jeg fikk kjennskap til nå rett over nyttår, Blue Eye Samurai. Den her er animasjonsserien som har gått på Netflix, som er bare så jæklig god. Ja, den er så tøff, den serien også. Han var så god at jeg var ferdig med han og viste litt av den til mannen min, så han sa at denne her kan det være jeg vil se, så ja, kanskje vi bare ser den på nytt igjen nå. Så jeg så den back-to-back, det har jeg vurdert å gjøre selv. Å, det er fantastisk, fantastisk. Mm. Og så spennende og oppslukende og bra laget. Helt nydelig. Mm. Og så er spørsmålet, hva er på topp? Jo, der står The Last of Us, vet dere. Ja, det gjør det. Ja. Jeg likte den så kult. Godt. Ja. Mm. Men jeg føler også at dette her, det topp fem her, er sånn, disse kunne være interchanger nesten. Mm. Så det er på en måte en fem førsteplasser nesten. Men jeg synes The Last of Us var en så fin serie, og en så verdig måte å vise frem den historien på. Så derfor står den øverst, i hvert fall akkurat i dag. Og da har jeg i dag lyst til å skrive fremførest, så står den der bare. Nice, nice. Yes. Kan jeg ta neste? Yes. Kjør på. Da gjør jeg det. Jeg har fem honorable mentions, så du kan nesten kalle det en topp 10. Mm-hmm. Ja. Men jeg skal være kjapp med de fem nederste. Der har jeg honorable mention Ted Lasso, sesong 3. En flott avslutning på Ted Lasso. The Last of Us har jeg på honorable mention. Mm-hmm. Pokerface. Ja, den har jeg ikke fått sett. Den er kjempebra. Den er veldig, veldig bra. Mm. Tilbake til sånn her episodisk Mystery of the Week-opplegg. Kult. Men på en måte som funker. Ja. Shrinking har jeg på honorable mention. Mm. Og faktisk ikke på topp 5, Succession. Ja. Og den burde vært på topp 5, sånn rent kvalitetsmessig. Men det er andre ting som,
treffer meg enda hardere enn en den. Skjønner. Så på femteplass har jeg siste sesong av Sex Education. Ja! Ja, den har heller ikke fått sett den, den er ikke perfekt, men den er veldig, veldig fin. Mm. Den avslutter serien på en fin måte, synes jeg. Ja, for det er konkluderer, liksom. Det ja, veldig, veldig konkluderende. Mm. Og tar opp mange gode temaer og er veldig morsom. Er liksom alt det Sex Education skal være. Jeg synes det er så gøy å se de skuespillerne i den serien. De har jo blitt sånne der, hva heter det, de sånne kulthelter, kultfavoritter, som trekkes opp igjen og har fått på en måte en oppblomstring av karrierene sine i andre serier og sånne ting. De dukker opp overalt nå. Mm. Ja, ja. Han ene skal jo bli The Doctor i Doctor Who. Ja. Stemmer. Mm. Og så hun som lager kaker. Hvem er det hun? Jeg husker ikke hva han heter. Amy? Ja, det kan stemme. Mm. Hun er visst nok med i nye sesongen av White Lotus. Mm. Oi. Mm. Og så er det mange av de som dukker opp i Barbie. Ja, flere av de var i Barbie. Mm. Absolutt, absolutt. Det er sant. På fjerde plass har jeg Silo. Yeah. Ja, jeg vurderte å ha han der, men det meste at jeg likte bøkene enda bedre. Så derfor var det litt sånn å slippe ut han der. Jeg må få lest de bøkene. Mm-hmm. Men herregud for en cliffhanger. Jeg vil ha mer Silo nå, og det kommer til å ta lang tid før vi får mer Silo, så det er litt hjerteskjærende. Men utrolig kul sånn mysterieserie som hooket meg ganske tidlig. Mm. Og som jeg fortsatt går og tenker på. Rebecca Ferguson er kvalitetsskuespiller, altså. Mm. Jeg blir sånn der, alt hun er med i, jeg bare synes hun er så tilstedeværende. Og så det blir ordentlig, jeg liker henne kjempegodt. Hun ligner litt på hun norske, som jeg alltid glemmer hva heter. Agnes Kittelsen? Er det hun jeg tenker på? Kanskje. Det er mulig jeg blander, men jeg lurer på om det er hun jeg tenker på. Ok. Mm. Men veldig, veldig kul serie. Tredjeplass har jeg The Fall of the House of Usher, som også var på grensen til too much for meg et par steder. Litt for skummel, litt for... spesielt en episode som er sånn der, dette var faktisk litt ekkelt. Ja, jeg har en der, ja. Yes. Ja, det er en person som får noe i huet, og det... Jeg har aldri sett det skildret så ubehagelig før. Nei. Men veldig, veldig bra serie. Veldig spennende, veldig weird, og full av mysterier. Det er stas. På andre plass, Barry, sesong 4. Mm. Slutten på Barry. Også en helt vilt bra serie. Ja, den er kjempebra. Og starter som en ting, blir en helt annen ting. Ikke forberedt på hvor dyster og mørk den skulle bli, men beholder fortsatt den der, det rare, morsomme universet som Barry er satt i. Mm. Samtidig som det er sylskarp satire av veldig mye forskjellig. Mm. Så kongeavslutning på Barry. Og på første plass, det er ingenting som har treffet meg så hardt, som har fått meg til å le og cringe og det ene og det andre, så mye som How To with John Wilson. Ja. Kaper førsteplassen på 2023. Hm. Kult. Dette er små minidokumentarer, filmet av en fyr som heter John Wilson, som har gått rundt i New York, filmet random mennesker, fulgt sånne tilfeldige rabbit holes med rare mennesker som han finner og intervjuer, blir tatt med på de sykeste ting. En fyr som mener at han kan strekke forhuden sin tilbake på tissen. En fyr som... det er så mye rart. Og han møter det med en sånn naturlig nysgjerrighet, på en måte. Selv om det er... galskap. Han snakker med folk som skal fryse seg ned for å leve evig. Han snakker med en episode som er en veldig fin introduksjon. Det er How to Split the Check. Hvor du liksom... Han har filmet folk som skal gjøre opp etter de har vært ute og spist middag. Og liksom, triks folk bruker for å slippe å betale og sånn. Og for å finne ut den mest rettferdige måten å splitte regningen på. Så har han finnet en dommerkonferanse med fotballdommere. Så han tenker at disse folka må vite hva som er rettferdig. Ja. For det er ekte folk, det er sant? Dette er ekte folk, ja. Og ting som skjer på den dommerkonferansen, det er bare så morsomt.
Det er flere episoder som jeg sitter og griner av, liksom. Og det er en sånn herlig kombinasjon av humor og kleinhet, og litt sånn ektefølte ting inni der. Den blir litt real, og den blir litt sånn søt noen ganger. Han er en veldig rar fyr, han John Wilson. Varmeste TV-anbefaling jeg kommer med akkurat nå, det er How to with John Wilson. Hvor er det den finnes igjen? HBO. Den er på HBO, ja. Kult. Skal jeg ta min liste? Yes. Kjør på. Jeg har enda flere honorable mentions. Jeg må bare begynne med å si at jeg har også The Last of Us der. Det er litt sånn samme som med deg, Frida. Er at jeg elsker serien. Det er et par av de episodene som er helt der oppe, 10 av 10, amazing, kjempebra, noe av det beste jeg har sett på TV. Men alt i alt så liker jeg spillet bedre, sånn totalt sett liksom, så det kom ikke på topp 5. Det hadde kommet på en topp 10, men ikke på topp 5. Så nevner jeg kjapt de andre, Fargo sesong 5, knallbra, Barry sesong 4, allerede snakket om. Beef var kjempebra, dritbra rett og slett. Happy Valley har vi snakket om tidligere. For All Mankind, sesong 4, starter litt trengt, tar seg fryktelig opp etter hvert. Og The Fall of the House Usher er mine honorable mentions. Og da på femteplass, helt oppe på femte, har jeg Makta. Jeg elsker den serien. Det er så befriende å se de gjøre disse grepene de gjør, med at Einar Førde spilles av en fra Iran, for eksempel, og... Men de tar vare på liksom personligheten hans allikevel da. At det er filmet i nåtiden, og de later som bare det er 70-80-tallet. Det er masse greier der. At de avbryter scener og diskuterer, ja, men kan vi gjøre det sånn da? Ville de, ikke sant? Jeg elsker den serien også. Det er kjempebra. På fjerdeplass er jeg i Silo. Du hadde vel også på fjerde, Karl? Stemmer. Mm. Dritbra. Jeg har Succession da på tredjeplass. Det er... ja... fantastisk serie, og så jeg elsker hvordan de landet den, og det, jeg synes det er så gøy å se både Matthew McFadden og han Culkin hente hjem Emmy-priser og sånt for prestasjonene sine. Det er så fortjent altså. Ja. Det er kjempegøy. Og så har jeg The Bear helt oppe på andre plass. Hey. Jeg synes jeg likte sesong 1 veldig godt, men sesong 2 drar den enda opp noen hakk da, og det jeg elsker med sesong 2 er at alle rollefigurerne her føles som like viktige og får på en måte hver sin episode med han ene som drar til København for å lære seg å bli inspirert og lage desserter, ikke sant? Det er også så bra den serien, og så har den en episode da, jeg var så sliten etter denne episoden, men lykkelig. Det er så gøy også, å se de gjøre de grepene de gjorde der. Det er dritbra. Og på første plass, Blue Eye Samurai. Åh, det er så bra. Den serien er så fet, ass. Det er en sånn type serie som du blir nesten litt sånn sjokka over hvor fett det er. Og, ja, det er en veldig bra historie og alle disse tingene. Men det er bare måten den er laget på, måten det presenteres på. Hun som spiller hovedrollen der. Det er bare så fett. Det er så fett. Det er så gøy å se hvordan animasjon blir tatt på alvor. Mm. Fordi at opp gjennom tiden så på en måte animasjonen på den måten har jo vært litt sånn barn- og ungdomsserier og sånt. Dette her er noe som virkelig har innsett, vet du hva? Det er så mye kult og voksent og seriøst og stilig du kan gi med animasjon og gått all in. Mm. Takk for meg. Ja, og det er litt sånn der, av og til når jeg ser animerte serier eller filmer, så tenker jeg at åh, det var kult med en live-action-versjon av dette her, men jeg tenker at Blue Eye Samurai er kult fordi det er animert, og fordi de gjør de stilistiske grepene de gjør, og forteller historien på den måten de gjør. Det er på en måte den beste versjonen av den historien. Akkurat det samme som Spider-Verse-filmene, som også, nei, det trenger ikke å være live-action helt, at det er best mulig som animasjonsfilm, da. Og så har jeg jo lært litt om serien etterpå. Det er jo laget av et ektepar dette her, hvor mannen er jo amerikansk, skrevet manus til blant annet Logan-filmen og en del kule action-filmer da, mens kona er halvt japansk, og mye av tematikken i Blue Eye Samurai, dette ble jo skolert av en av lytterne våre,
hvor jeg var liksom, jeg trakk bare fram av mannen. Men hun er også dritflink, og mye av tematikken er basert på hennes erfaring med å vokse opp i Japan, med blå øyne, og så være halt da. Og den forskjellsbehandlingen hun møtte, og jeg vet at sånn er det japanske samfunnet, for den dag i dag, de er veldig opptatt av det å være rent japansk, for eksempel, er utrolig viktig da. Den traff meg litt ekstra hardt i ettertid også, da jeg begynte å liksom tenke litt over den tematikken. Dette foregår på 1600-tallet, og er jo i den perioden hvor Japan var på sitt desidert mest rasistiske. De stengte jo grensene. Du fikk ikke lov til å være utlending i Japan i det hele tatt. Og så sirkler da historien rundt disse kriminelle vestlige som kommer inn og smugler varer og våpen og sånne ting. Og det forholdene de har til shogunat og sånne ting. Da. Jeg synes akkurat den tidsperioden der du har da, sant, Japan, det er katana, det er sverd, det er ære, og så har du vestlige med bare sånn guns. Det er så sjukt, den brutaliteten, når du har to teknologier som er på forskjellige plasser og møtes på den måten. Mm. Jeg skjønner at denne her må jeg ha høyere opp på to-watch-lista mi. Mm. Ja, du må bare se den. Ja, jeg må se den. Ja. Og så det hadde vært et dritfett dataspill også. Ja. Det er jo noen av disse greiene som er litt sånn der dungeon-aktig. Det hadde vært kult også. Hva er hennes best, hvordan fredag sist har Carl egentlig sopp? Ukens spørsmål. Og nå har vi jo nødt til å snakke om tv-serier, så da er det vel bare passende at vi går over til film med det første spørsmålet for i år, som er fra Kristina Korvanen Hildonen, som skriver: hva slags film gleder dere til i 2024 som kommer til å trekke dere til kinosalen? Og Rune, du har gjort litt research. Det er bra. Gjort litt research? Ja. Dette er jo en personlig liste, da. Det er min liste. Dere får fylle på hvis det er ting dere kommer på underveis. Mm-hmm. Men det er en film som går på kino nå, som jeg er skikkelig gira på å se, som heter Poor Things. Yes. Som den må jeg få sett før den tas av plakaten. Og så allerede i februar kommer May December fra Todd Haynes, som ser kjempebra ut. Ikke minst også i februar, Håndtering av udøde, regissert av norske Thea Wissendahl. Ja. Dette er basert på Ivide Lindqvist sin roman. Det er han som også har skrevet La den rette komme inn. Han skriver også så gode horrorhistorier. Det er kjempebra, altså, og annerledes. Veldig friskt og annerledes. Og så er det også Renate Reinsve og Anders Danielsen, de i hovedrollen her. Så det er jo verdens verste menneske comeback for de to. I mars kommer Dune Part 2. Ja, endelig. Yes. Mm. I mars kommer også Ibelin, den dokumentaren til Benjamin Ree. Og i mars kommer en restaurert versjon av James Camerons The Abyss. Det tror jeg kan bli litt av en kinoopplevelse. Den må jo komme på IMAX. Den skal i hvert fall se på IMAX hvis den kommer der. Og så i april er det en veldig, veldig spennende film fra Alex Garland, som heter Civil War, som er en litt sånn der fremtidshistorie. Og han har jo skrevet og regissert mange av mine favorittopplevelser på kino. Så det, han er en av de regissørene jeg ser alt av, uansett, jeg trenger ikke vite noe om filmene hans, men de skal ses. Nå husker jeg ikke når det var, om det var april, mai, før sommeren, tror jeg i hvert fall. Furiosa, A Mad Max Saga, med George Miller tilbake i registolen, Anya Taylor-Joy og Chris Hemsworth i de viktigste rollene. Mad Max Fury Road var jo dritbra. Dette er jo samme regissør, og det kan bli bra dette her også. I november, Gladiator 2. Det kan bli litt av en kinoopplevelse også. Oi, det har ikke jeg fått med at de skal lage engang. Nei, dette forteller historien noen år etterpå. Da. Jeg tror det er sønnen til den rollefiguren som Joaquin Phoenix spilte i Gladiator 1, som er hovedrollen her. Ha. Så en ny historie i samme univers. Det hadde vært morsomt å se han skuespilleren fra Gladiator 1 fortsatt være Gladiator nå. Det kunne vært gøy. Årets kanskje mest spennende film for min del kommer også til høsten. Nosferatu. Det er Robert Eggers som regisserer. Det er han som også regisserte den der The Lighthouse.
Og dette en filmet også i sort-hvitt, lagd som om det var på en måte det samme periode da, som Nosferatu, den originale Nosferatu-filmen ble laget. Kan bli en kul opplevelse. Og så er det tre filmer som ikke har fått dato enda, men som kan komme i 2024. Det ene er en film som heter Mickey 17, regissert av Bong Joon-ho, Parasite-regissøren, basert på en anime. Robert Pattinson i hovedrollen. Dette er jo en historie om en person, jeg tror han gjenopplives hver gang han dør. Ganske spesa greier. Spider-Man Beyond the Spider-Verse kan fortsatt komme ut før jul. Ja, den er ikke utsatt forbi jul. Ikke offisielt. Også de har bare det tidligste tidspunktet den kan komme er før jul. Ok, skjønner. Lov å håpe. Og så er jeg også dritspent på Beverly Hills Cop, Axel F. Oi. Eddie Murphy tilbake, en av sine mest ikoniske roller. De er lenge siden jeg har sett det. Ja. Oh yes. Eddie Murphy har fått en litt sånn der revival nå. Han trakk seg jo på en måte bare tilbake, og holdt på med andre ting. Og så begynner han å dukke opp nå, han får litt sånn der Lifetime Achievement Awards, og kommer opp på scenen, og er verdens morsomste komiker fortsatt. Helt uanstrengt. Så det her kan bli ganske kult altså. Er det noen filmer dere kom på som jeg glemte å nevne? Det er en film Sonic 3 som jeg gleder meg så mye til å samle Level-up-gjengen og se. Og det er Sonic 3. Ja. Oh yes. Men det er ikke før til neste år, er det ikke da? Jo, det er i år. Det skal komme til høsten. Det er i år, ja, fordi det er i desember. Ja. Ja, fy faen, det er helt sjukt. Kan ikke vi gjøre det til liksom Level-up julebord eller noe sånt i år? Da må vi bare samles, og så ser vi Sonic, og så går vi og spiser. Ja. Jeg er med. Jeg må få sett nummer to først. Ja, jeg tipper jo du kommer deg fort inn i handlingen, bare liksom det jeg har hørt, at dette liksom kanskje blir en filmatisering av Sonic Adventure 2. Tenk at vi lever i en verden hvor det går an. Ja, jeg trenger at Sonic kaller Shadow en faker, og at de sprenger månen. Jeg trenger at de sprenger månen. Spreng månen! De kommer til å sprenge månen, vet du. Åh, de kommer til å sprenge månen. I hvert fall litt av månen. Det er ikke sikkert de sprenger halve månen. Nei, jeg sprenger litt av månen. Ja, litt av månen må de sprenge. Hva synes du om denne samtalen, Rune? Henger du med? Nei, jeg skjønner jo ingenting, men det er greit. Ja. Det er greit, ja. Og så er jeg så nysgjerrig, liksom, kommer Rouge the Bat å dukke opp? Kommer Amy Rose å dukke opp? Hvordan kommer de til å være i den filmen her? Ja. Får vi Big the Cat cameos? Ja. Jeg har så mange spørsmål. Vi gleder oss til desember. Da kan det bli helt sjukt. Og da kan det bli tidene spoilercast etterpå, bare så dere er klare over det. Det må spille sin rett etterpå. Ja, det må det. Etter jeg har sluttet å grine. Neida. Jo da. Vi tar et nytt spørsmål med. Ja. Dette er fra fantastiske Martin Herfjord, som skriver «Hjelp, jeg skal bli far!» Gratulerer. «Har dere noen tips til en vårdende gamerfar som er bekymret over hvor mye tid han får til gaming fremover?» Og da er vel du rett mann på saken, Rune. Rune. Ja, det er jo ingen av dere som har barn, så... Nei. Først og fremst gratulerer, Martin. Det er veldig hyggelig. Du blir sikkert en herlig pappa, vil jeg tro. Det er en... nydelig fyr som vi er veldig glad i, og det kommer til å gå fint. Jeg håper du synger egne songer og jingler til ungen din som nattasonger. Ja. Nei, så jeg har jo et tips, jeg har nevnt dette før, men det handler om gode leggerutiner. Og det er selvfølgelig kjempehyggelig da, å ligge og dille og dulle og synge og lese historier til barna sine i senga deres før de skal sove, men da har jo ikke de lyst til å legge seg til å sove. Så da blir jo det bare sånn livet ditt er. Da aksepterer de ikke noe annet enn et par timer med dilling og dulling og inn og ut og synge og lese litt og sånt før de sovner. Det er jo mye morsommere at du er der og holder de engasjert med ting de elsker, ikke sant? Så mitt tips nummer en er bare å gjøre det unna i sofaen eller et annet sted i huset enn der de skal sove. Og så vær veldig sånn tydelig på at når de ligger i senga si, så er det de skal gjøre. Da skal de sove. Ikke gi dem for mye. Det er litt sånn vondt, den der la de skrike litt type ting. Men det er verdt det. Det er så verdt det. Det går så fort. Det er ikke mange dagene du trenger å på en måte aktivt gå inn for at de skal legge seg og sove på rommet sitt, før det er det de gjør. Og begge våre barn var sånn, vi la de 6-7 da de var helt små, og så sov de gjennom natta.
Og det er, da får du den tiden som, jeg mener den tiden, jeg hadde ikke kommet meg gjennom småbarnsperioden uten å få litt egen tid. Det er, den var kjempeviktig for meg, og det er litt ålreit å liksom vite at du mister ikke alt liksom du hadde før. Du kan ta vare på noe og dyrke dine interesser også, selv om dette er liksom veldig altoppslukende. Det fyller jo hele hodet ditt 24 timer i døgnet med alt liksom. Det tar veldig mye plass, og det er jo vakkert og flott og alle disse tingene. Du blir veldig glad i disse her, og det elsker å henge med det og alt dette. Men også kunne trekke seg litt tilbake og dykke ned i et spill du er glad i er ganske viktig også. Så det er mitt tips nummer en. Gode leggerutiner. Er, det får du mye igjen for. Hopp igjennom. Mm. Skal vi ta disse spørsmålene? Har du et, Carl? Det har jeg, vet du. Skal vi se. Det er fra meg hele tiden. Det er et spørsmål til meg. Mm-hmm. Det er altså ikke fra meg hele tiden, men en person som heter meg hele tiden. Mm. Hvordan gikk det med allergibehandlingen din? Jeg skal starte en lik behandling for hundeallergi snart, og er nysgjerrig på din opplevelse. Nei, jeg har jo tatt, begynt på allergivaksine mot katt. Og det første jeg vil si er at det er veldig vanskelig å starte på det. Fordi jeg var hos flere allergileger som ikke hadde hørt om det engang. Også hos noen som tenkte at dette kommer du ikke til å få, for det er en lang prosess for å få mulighet til å ta det. Men hvis du har kollegaer eller foreldre eller barn som har katt eller hund, så får du lov å begynne på det. Og jeg har jo ikke foreldre med kjæledyr, men jeg har jo kollegaer. Ja da. Så jeg fikk lov, fordi jeg har dere som kollegaer faktisk, så fikk jeg lov å begynne på kattevaksine. Veldig bra. Ja, Nick hadde katt, vet du, og Frida har katt. Ja, ja. Mm. Så jeg kom inn på lista til slutt, har gått på det nå i cirka et år, og jeg har vært forsiktig med å henge for mye med katter det året, så jeg kan ikke si 100% hvor bra det har funket, men det har hatt en effekt. Jeg har vært på besøk hos kjæresten min og vært ganske opp i de kattene, og jeg kjenner jo at jeg blir litt sånn trøtt og snufsete etter hvert, og det er jo kattehår literally overalt. Ja, da, bruker, det er bare sånn det er. Ja. Jeg bruker jo sånn klesrull på når jeg kommer hjem og sånn. Men det har hjelpet. Jeg er bedre nå enn jeg var. Og jeg håper jo, for dette er jo en 3-årsperiode, du må gå på det. Så jeg håper jo at det blir så borte som overhovedet mulig når jeg er ferdig. Krysser fingrene. Men så langt så er jeg positiv i hvert fall. Bare vær bevisst på at de sprøytene må du ta først. Hvis du får samme som meg, så er det først, tror jeg, hver uke i 8 uker, og så annet hver måned etter det. Og de dagene du tar den sprøyta, så kommer du til å bli ganske sliten. Ganske slått ut. Så bare ikke planlegg alt for mye de dagene du tar sprøyta. For da er det ikke sikkert du orker det. Så det er basically det, tror jeg. Men jeg tror det funker. Så bra. Det er kjekt å høre. Mhm. Rune, har du et spørsmål på listo? Ja, jeg har det. Jeg har et jeg har lyst til å svare veldig kjapt på, mm-hmm. og så et til. Yeah. det kjappe er fra Silicoid. Nå som du har hatt Edge-kontrolleren en stund, var den verdt pengene? Har vurdert å kjøpe en selv, men er litt redd for at jeg bare betaler flere tusen for en kontroller som gjør akkurat samme jobb som en vanlig kontroller. Og det korte svaret på det er at nei, det er ikke verdt det. Jeg bruker den faktisk ikke. Jeg foretrekker å bruke den andre. Jeg vil si at hvis du spiller kompetitivt, og er veldig, det er det du gjør liksom, du spiller Warzone, eller du spiller CS, eller et eller annet som er kompetitivt, så kan det nok være verdt å investere i det, for du får noen ekstra knapper, og det har en del å si. Men skal du bare spille casual, som jeg gjør, så er det definitivt ikke verdt det. Så ja. Også en litt lengre igjen, som jeg også bare har lyst til å svare kort på da. Fra Fjøsnissen på Discord-serveren vår. Helt siden Elden Ring kom, så har det vært mye snakk om hvordan det kom til å endre fremtidige åpen verdensspill. Og vi så den samme spillfilosofien i Tears of the Kingdom. Tears of the Kingdom ble fra lansering sammenlignet mye med Elden Ring, og dere var ikke sikre på hvilket av spillene dere likte best. På høsten kom Cyberpunk ut, der kommer den igjen, vet du, kommer den igjen. Og dere var ikke, og spesielt Rune var veldig begeistret, selv om det hadde, og har mye ikoner på kartet,
Cyberpunk ble også sammenlignet med både Zelda og Elden Ring. Det har ikke jeg sett, men ok. Så jeg lurer på hvordan dere ville rangert de tre spillene. I tillegg så lurer jeg på hvordan Cyberpunk Phantom Liberty og 2.0-oppdateringen har endret deres forventninger til de neste spillene til CD Projekt Red. Og jeg vil jo si da først og fremst at jeg vil ikke personlig plassere Cyberpunk i samme åpen verden-kategori som Elden Ring og Tears of the Kingdom. Cyberpunk er et mye mer drevet av historie, historiefortelling, både i hovedhistorien, men også i de forskjellige sidequestene. Mm. Så det at det er en åpen verden er mer for å gi deg en følelse av å være i en større setting, men det er historieøyeblikkene, dialogen, rollefigurene, vendingene i historien, og så videre, som, og set piece nå, ikke minst, stedene du besøker, som er Cyberpunk for meg. Jeg mener det er to forskjellige spillopplevelser. Selv om begge har åpen verden, så, og du kan utforske de fritt og sånt, så er det to helt forskjellige opplevelser. Så da vil jeg bare si at sammenlignet med historiefortellingen av Elden Ring for eksempel, så er det to vitt forskjellige verdener. Mm. Vitt forskjellige. Det er mer sånn hint til ting, og du må gjette, og du må lese itembeskrivelser og masse greier. Mens i Cyberpunk så fortelles historien til deg, og så kan du gjøre valg da, som påvirker den. Så det var det svaret på det. Men jeg har jo forventningene mine til det som kommer nå fra CD Projekt Red har jo skutt i været for min del. Og de har jo tre spill under arbeid. Du har et nytt, nå husker jeg ikke hva det heter i farta, men de har opprettet et nytt studio med masse veteraner da, fra The Witcher og Cyberpunk, som skal lage et nytt dark fantasy spill, som er helt nytt, ikke Witcher, ikke Cyberpunk. Du har et eget team som jobber med Cyberpunk 2, eller 2078, eller hva det kommer til å hete. Og så har du selvfølgelig et eget team som jobber med The Witcher 4. Og alle de tre spillene står helt oppe i sånn topp 10, topp 5 for meg nå. Altså. Det er blitt veldig, veldig, veldig glad i Cyberpunk. Så, jipp. Cool. Jeg nice. Har ikke spilt Cyberpunk, så jeg kan ikke rangere de, siden det var å snakke om å gjøre det. Nei, samme her. Det er neste jeg skal spille, men jeg har ikke begynt å spille det nå. Men jeg har tenkt en del på Elden Ring og Tears of the Kingdom i jula, for jeg spilte, det sa jeg ikke i sted, men jeg har også spilt gjennom på nytt halvparten av Tears of the Kingdom. Oi! I juleferien. Ja. Jeg tror det er over Elden Ring for meg, altså. Jeg har blitt så forelsket i det spilldesignet. Jeg synes liksom helt oppriktig at det er et av tidenes aller, aller beste spill. Ja, men det er det, så jæklig bra. Og det er jo Elden Ring også, men jeg tror jeg har Tears hakket over. Jeg har blitt helt sikker på at jeg har Elden Ring over i ettertid. Men det er jo helt riktig som Fjøsnissen skriver, liksom. De gir litt den samme viben. At dette er en verden du gjør til din egen, via din egen innsats og hva du velger å prioritere og sånt, hvordan du spiller da. Så, og ikke minst det at kartet ikke er fylt av ikoner. Du skal liksom finne ut av de greiene selv da. Så de har den samme viben, men jeg foretrekker Elden Ring. Er det da? Skal vi ta et siste spørsmål før vi runder av? Hvis det er et siste, så har jeg lyst til å ta det. Ja. Fordi det kom en shoutout til på Discord-serveren vår. Ja. Fra Andrew Pini. Så skriver da, hei, om dere ikke allerede var klar over det, så har Jenny Jordal og Pia V. Dalen startet streaming-plattformen Jenny og Pia. Og med plattform så mener han egentlig en innholdssatsing. Altså, det er ikke Steam liksom, eller Netflix. Denne plattformen sprer seg over Twitch, YouTube og Discord, og er etter min mening et fantastisk tilskudd til den norske nerdisfæren. Så vidt jeg har fått med, har dere ikke nevnt dette i podcasten tidligere, så jeg lurte på om dere i Level Up kanskje ville gi dem en shoutout. Og jeg benyttet anledningen til å sjekke ut hva Jenny og Pia er for noe, og dette er veldig bra greier også. Det er jo da to kvinner som snakker om nerdeting, spill og TV og film og alt mulig rart, og de er veldig flinke. Veldig, veldig flinke. Så sjekk ut Jenny og Pia på YouTube eller Twitch. Så ligger det masse innhold der allerede, og det er veldig charmerende og veldig kvalitet. Så ønsker de hjertelig velkommen til vår verden.
kjekt når det nye aktører inn i bransjen. Det stas. Helt enig, det kjempebra. Skal vi ta runde av det da? Det Dette podcasten Level Backup utgitt av Moderne Media. Låten i introen og outroen skrevet av Ole Søndik Larsen og arrangert og framført av Kyoshu Orkestra. Og vignettene laget av snart småbarnsfar, fantastiske Martin Herfjord. Innholdet vårt, da finner du på youtube.com/levelupnord og twitch.tv/levelupnord. Der finner du også opptak og på YouTube litt sånn highlights så langt og andre opptak av den fantastiske Twitch livestream, Patreon-streamen vi hadde nå i helgo. Vi streamer fredag, lørdag, søndag og mandag fra klokka 5 til midnatt. Masse bra ting. Hvis ikke du har sett det, så ligger det i opptak på Twitch. Check look da, folkens. Og hvis du har lyst til å støtte oss på Patreon, så er det bedre å gå på patreon.com/levelupnorge. For noe som indie, så er situasjonen økonomisk litt mer usikker. Og vi kunne ikke klart oss uten dere som støtter oss der. Da hadde det ikke vært noe å level up noe uten dere. Og det er, det er mer sant enn noen gang ja. Nå også. Og det er så kjekt å se at folk fortsatt er interessert i å støtte innholdet vårt, og at vi fikk opp i løpet litt i løpet av helgo som var. Tusen takk alle sammen. Det betyr enormt mye, og vi er veldig, veldig glad for å kunne fortsette nå på egne bein igjen. Så takk til alle som støtter oss på Patreon. Og hvis kan du lyst til... apropos det nevne at vi er under $400 unna en ny ukentlig podcast. Så hvis du har flere podcaster fra Level Up i uka, så er det ikke langt til det målet. Nei. Det er ikke det. Ja. Jeg vil jo oppfordre folk da, som hører på podcasten fast og synes det er hyggelig til å vurdere. 69 kroner for eksempel i måneden er jo et fint beløp. Et fint beløp. Nice beløp. Ja, det er ikke mye som skal til. Det er mange som skal til før vi har muligheten til å betale. Da. Frida, det hun fortjener, og Nick, og freelanceren vår, og lønn til oss selv, og sånt. Det koster penger å drive level up. Sånn er det bare. Og vi setter veldig, veldig pris på de som gjør det mulig da, for oss å holde på. Og det er ikke noen selvfølge at vi skal eksistere. Det tar jeg ikke for gitt i det hele tatt. Og hvis det er det som blir tilfellet, så er det jo sånn det blir da. Men jeg håper jo at vi får fortsette med dette kjempelenge. Jeg synes vi har mye, mye på hjertet og mye å bidra med i mange år fremover. Absolutt. Så var det en skikkelig opptur i helgen. Og å streame for så mye folk som var gira og hyggelig, god stemning i chatten, og vi fikk inn flere backer, og det var bare good times. Så fikk inn veldig... fanart og memes. Og... Ja, det var en oppløftende opplevelse, absolutt. Som alltid. Mm. Og så er det mange nye folk som har hoppet inn på Discorden vår, så det er hyggelig community der på discord.gg/levelupnorge. Så gjør gjerne da hvis du har lyst til å få med deg det som skjer. Det er mye gode diskusjoner og ting som skjer der inne. Og med da, så sier jeg takk for denne veken her. Og så fortsetter vi utover i året, vet du, med jemlige podcaster og bare fortsatt spillkos. Så da gjør vi da. Vi snakkes igjen neste veke.